Ja. Hallo. Ja, da hører alle meg. Gitte Huseth, jeg er avdelingsdirektør for avdeling psykisk helsevern og rus her i Helsedirektoratet. Og jeg er veldig glad for at vi har klart å samle faglig ansvarlige fra helseforetakene, saksbehandlere og opplæringsansvarlige fra fylkesmenn og relevante organisasjoner til en introduksjon av de siste endringene i psykisk helsevernlova. Og dere kjenner jo helt sikkert godt til det, men endringene skal øke selvbestemmelse og rettssikkerheten til pasienter i det psykiske helsevernet. Og målet med endringene er redusert og riktig bruk av tvang. Og det er kanskje de viktigste endringene siden lova trådte i kraft i 2001. Endringene har hatt en lang vei siden den spede begynnelse med Bernt-utvalget via Paulsrud-utvalgets utredning fra 2011 til nasjonal strategi for økt frivillighet i de psykiske helsetjenestene. Og som vi alle vet, så har en ikke lykkes med å redusere tvangstallene eller utjevne de klare geografiske forskjellene. Men uansett, med skjerpet vilkår for tvang, strengere saksbehandlingsregler og ikke minst øker selvbestemmelsesrett til samtykkekompetente pasienter, håper vi at det bildet vil endre seg. Bruk av tvang får mye oppmerksomhet for tida, og ikke alt er like positivt. Og jeg har lyst til å framheve at vi vet at det skjer veldig mye godt arbeid, og mye livreddende arbeid som ikke får den samme oppmerksomheten i media. Samtidig er vi glad for at det finnes mekanismer som bidrar til at vi blir oppmerksomme på lovstridigheter og mangler. Det være seg media, Sivilombudsmannens torturforebyggingsenhet eller forskning. Og det må vi bruke sammen for å bli bedre. Og det skjer også en del annet positivt, og la meg nevne noe som har relevans for tvangsområdet. Og det er nettopp publisert nye retningslinjer for spiseforstyrrelser, og nye retningslinjer for ECT-behandling er snart klare for publisering. Vi setter også i gang et pakkeforløpsarbeid på tvang i psykisk helsevern, som blir startet opp arbeidsgruppe på i januar 2018. Og så har vi fått i oppdrag fra Helse- og omsorgsdepartementet å styrke kontrollkommisjonene. Og det utarbeides nå et opplæringsprogram og et e-læringsprogram og annen opplæring for kontrollkommisjonene, sånn at de også skal bli styrket som kontrollorgan. Dessuten kjenner helt sikkert alle til at det er satt ned et tvangslovutvalg, det såkalte Østenstad-utvalget, som skal ha en samlet gjennomgang av tvangsreglene i helse- og omsorgssektoren. Og utvalget skal foreslå lovendringer som gir bedre samordning og fjerner gråstone og lovtomme områder. Og de skal også gjennomgå kontroll- og overprøvingsordningene med mer. Og det utvalget skal levere i september til neste år. Men i dag står de siste lovendringene på agendaen. Og Helsedirektoratet har satt i gang en rekke tiltak for å informere om og implementere endringene. Og vi hadde et møte i går med kontrollkommisjonene, og det møtet, både det i går og det i dag, er en del av de tiltakene vi setter i gang nå. Og vi har veldig stor pågang etter informasjonsmateriell og mange foredragsforespørsler. Og det betyr at dere allerede har fanget opp denne informasjonen og ønsker mer kunnskap. Og så vil jeg bare minne om, det er jo også gitt ut for dere som har lederansvar ute, så er det veldig klart definert til den nye forskriften om ledelse og kvalitet i helse- og omsorgstjenesten, som pålegger arbeidsgivere og oversikt over relevante regelverk, retningslinjer og veiledere, og planlegger hvordan disse skal gjøres kjent i virksomheten. Det er også laget en veileder som skal gjøre det enklere å jobbe med den forskriften. Mange har bedt oss om å komme ut for å undervise i helseforetakene, og dessverre har ikke vi kapasitet til å møte mer enn et fåtall av forespørslene. Men vi er derfor veldig glad for at vi kan presentere et nytt og revidert kommentarrundskriv til lova i dag, med veiledning blant annet i vurdering av samtykkekompetanse.
Og samtykkekompetanse er også hovedtema I det informasjonsmøtet her I dag. Og I disse dager, for I går, tenker jeg det var, eller for et par dager siden, så ble også vedtaksmaler for alle typer vedtak som blir fattet etter psykisk helsevernlov, var sendt ut på en høring fra E-helsedirektoratet. Så den oppfordrer jeg alle til å gå inn og se på. Har vel en høringsfrist på 3 måneder. Og malerne skal være klare til lovendringene trer I kraft, og kan da legges inn I det elektroniske pasient- eller journalsystemet I helseforetakene. Og revidert utgave av pasientbrosjyren Rettssikkerhet ved tvang, som også oversatt til flere språk, polsk, arabisk, urdu med flere, publisert og trykt opp I flere eksemplar, og det blir lagt ute I løpet av dagen, så opp, og kan også bestilles fra helsedirektoratet. Og så ta med så mange dere vil, eller bestill fra via nettsidene våre. Sammen med det informasjonsmøtet her I dag, som også blir streamet og lagt ut på YouTube, så utgjør det en opplæringspakke som vi innstendig ber alle om å ta I bruk I intern opplæring. Og jeg håper dere vil ha nytte og glede av det møtet I dag, og ønsker dere lykke til med implementeringen av lovendringene. Og med oss I dag så har vi ordstyrer Wenche Dahl Elde fra helsedirektoratet som vil introdusere innlederne og holde styr på spørsmålene. Så vær så god, Wenche. Takk skal du ha, Gitte. Og dette jo da veldig spennende for oss, og vi så glad for å se så mange som har tatt veien hit I dag til dette informasjonsmøtet. Dette jo da et informasjonsmøte hvor poenget å rett og slett gi dere informasjon om de vedtatte lovendringene. Og først så ønsker vi da å gi dere oversikt over alle de vedtatte lovendringene og den implementeringsstøtte med videre som finnes der ute fra oss, som Gitte også var inne på nå. Så skal vi gjøre dypdykk I det nye vilkåret om manglende samtykkekompetanse ved bruk av tvang. Da tenker vi både å dra gjennom de rettslige rammene, vurderingstemaene med videre, og også være veldig konkrete I forhold til bruk av det vilkåret ved alvorlige sinnslidelser, som da målgruppen I forhold til dette. Og I tillegg også si mer om verktøy for denne vurderingen, som dere kan bruke, som også kommer I løpet av dagen. Så dette synes vi veldig spennende, og vi gleder oss til å dele denne informasjonen med dere. Som dere også hørte nå, så streames jo denne dagen, sånn at andre som sitter ute og hører på, også får det med seg. Slik at det begrenser adgangen til å stille spørsmål. Som sagt, det et informasjonsmøte, ikke et drøftingsmøte. Men det vi vil I løpet av dagen åpne opp for innspill og kommentarer. Sånn at det vil komme, så da kan dere bare notere det underveis. Så da vil jeg først gi ordet til min kollega, seniorrådgiver advokat Hanne Skui, som vil dra gjennom den første bolken om oversikt over endringene I loven. Og hun har også da vært ansvarlig for å revidere dette lovrundskrivet til psykisk helsevernloven som nå utgitt. Vær så god, Hanne. Tusen takk, Wenche. Ja, skal vi se. Hvordan var det? Temaet for dette informasjonsmøtet det altså endringene I psykisk helsevernloven som ble vedtatt 10. februar I år. Og disse endringene gjelder økt selvbestemmelse og rettssikkerhet for pasienter I psykisk helsevern. Endringene har en todelt ikrafttredelse. De fleste endringene trer I kraft 1. september. Men så det en utvidelse av retten til fri rettshjelp som trer I kraft allerede nå fra 1. juli. Jeg gjengir kort litt av forhistorien til de endringene som vedtatt nå. Gitte var så vidt inne på det I sin innledning. I 2011 så foreslo Paulsrud-utvalget omfattende endringer I psykisk helsevernloven, blant annet innføring av en kompetansebasert modell. Det var altså en tilnærming til hovedregelen ved helsehjelp, at samtykkekompetente personer selv bestemmer om de vil ha helsehjelpen eller ei. Forslagene var blant annet basert på en internasjonal utvikling med økende fokus på selvbestemmelse og ikke-diskriminering. Det ikke minst kommet til uttrykk da gjennom den nye FN-konvensjonen om rettigheter til mennesker med nedsatt funksjonsevne, CRDP.
Regjeringen den gang valgte i første omgang ikke å gå videre med forslagene, men iverksatte i stedet en nasjonal strategi for økt frivillighet i psykiske helsetjenester som løp i perioden 2012-2015. For på den måten å forsøke å få til en riktigere og redusert tvangsbruk. Man lyktes ikke helt med den strategien, hverken med å redusere tvangstallene eller å utjevne de ganske klare geografiske forskjellene man så, eller variasjonen i tvangsbruk da. Nå har det jo i ettertid vist seg at tallmaterialet var så vidt mangelfullt at det er usikkert hva man kan lese ut av dem, utover at registreringen har vært for dårlig. De er ferdig med å innhente bedre tall nå, så vi håper det blir bedre. Men uansett, altså, man kom ikke så langt som man ønsket med tvangsstrategien, og nåværende regjering ved helseminister Bent Høie besluttet derfor å hente fram sentrale forslag fra Paulsrud-utvalget, og det er også de som er lagt fram i Prop. 147L. Som kom i vinter. Eller som ble vedtatt i vinter. Hovedpunktene i endringsloven. Det er økt selvbestemmelse og økt rettssikkerhet. Økt selvbestemmelse skal først og fremst realiseres gjennom innføring av denne kompetansebaserte modellen som Paulsrud-utvalget foreslo. Det innebærer at manglende samtykkekompetanse det gjøres til et vilkår for tvungen observasjon, tvungent vern og tvangsbehandling. Dog med ett viktig unntak for de situasjonene hvor det foreligger fare for pasientens eget liv eller andres liv og helse. Da skal man fortsatt kunne iverksette tvang, selv om pasienten er samtykkekompetent og ikke vil. Dette er den klart mest betydningsfulle og radikale endringen som skjer i denne runden. Og siden vi vet at vurdering av samtykkekompetanse kan være en krevende øvelse, så har vi viet mesteparten av tiden til det i dag, eller det temaet da. Men før mine kollegaer Vårin og Toril slipper til om det temaet, så skal jeg guide dere gjennom de øvrige endringene som skal bidra til økt rettssikkerhet. Så jeg sier ikke noe mer om dette med samtykkekompetanse i min innledning. De fleste av de endringene jeg skal omtale, de skjer i psykisk helsevernlovens kapittel 4, altså gjennomføringskapittelet. Det er tiltak som kan iverksettes under pasientens opphold i institusjon i psykisk helsevern. For eksempel tvangsbehandling, tvangsmidler og skjerming. Først et blikk på formålsbestemmelsen. Den er også endret for å understreke intensjonene om å redusere tvangsbruk og øke selvbestemmelsesretten. Og endringene er også det som er uthevet med rødt i dette bildet. Henvisningen til menneskerettighetene i første ledd er ment som en påminnelse om at disse legger føringer på tolkninger av de øvrige paragrafene i loven. Men det innebærer en liten innholdsmessig endring ettersom de fleste menneskerettighetene er gjort til norsk lov gjennom menneskerettsloven og grunnloven allerede. I første ledd annen setning så sies det også eksplisitt at lovens formål er å forebygge og begrense bruken av tvang. Og det harmoniserer denne loven bedre med annet tvangsregelverk. Vi har på helseområdet blant annet pasient- og brukerrettighetslovens kapittel 4a om tvang ved somatisk helsehjelp. I annet ledd så understrekes det at pasientens kroppslige og psykiske grenser i størst mulig grad skal respekteres. Frivillighetsprinsippet og at tvang alltid skal være en subsidiær løsning, det kommer til uttrykk ved denne formuleringen om at helsehjelpen som langt som mulig skal være i overensstemmelse med pasientens behov og selvbestemmelsesrett. Så begynner jeg på de aktuelle bestemmelsene i kapittel 4. I et nytt annet ledd i paragraf 4.2 så presiseres det at pasienten har rett til å uttale seg før det fattes vedtak etter kapittel 4. Uttaleretten følger for så vidt allerede i dag av forvaltningsloven og bestemmelsen om medvirkning i pasient- og brukerrettighetsloven, men ikke minst av pedagogiske grunner. Altså som en påminnelse så er det viktig å synliggjøre denne uttaleretten i psykisk helsevernloven. Pasienten har jo også allerede en tilsvarende uttalerett for vedtak etter kapittel 3, altså vedtak om tvungen observasjon og tvungent vern.
Retten til å uttale seg før det treffes vedtak, den gjelder der det er mulig, og tar da blant annet høyde for eksempel akuttsituasjoner der det ikke vil være mulig å få en uttalelse først. Uttaleretten gjelder for pasienten, ikke for de pårørende. Akkurat der skiller den seg fra denne uttaleretten som finnes etter vedtakene i kapittel 3, hvor både pårørende og pasient kan uttale seg. Det fremgår også av bestemmelsen at pasientens uttalelser skal nedtegnes og ligge til grunn for vedtaket. Og det presiseres at det skal legges særlig vekt på pasientens uttalelser om tidligere erfaring med bruk av tvang. I paragraf 4-3, skjermingsbestemmelsen, skjer det en utvidelse. I dag skal vedtak treffes hvis skjermingen varer ut over 24 timer, eventuelt 12 timer hvis pasienten blir overført til en skjermet enhet. Etter det tidspunktet skal det fattes vedtak. Det nye som innføres nå fra 1. september, det er at dersom pasienten motsetter seg skjermingen, så skal det fattes vedtak allerede før skjermingen iverksettes. Og både verbal og fysisk motstand utløser plikt til å fatte vedtak før iverksettelse. Og vedtak skal fattes av faglig ansvarlig. Det er som i dag for de skjermingsvedtakskravene som gjelder i dag. Bakgrunnen for den endringen er at når pasienten motsetter seg, så er dette, eller skjermingen, ganske inngripende. Den subjektive opplevelsen, vet vi, kan være å sammenligne med å bli utsatt for enkelte tvangsmidler, som for eksempel isolasjon. Da. Og krav om vedtak, det vil da kreve en grundigere vurdering av situasjonen, og dessuten gi pasientene klageadgang til kontrollkommisjonen. Dette skal øke pasientens rettssikkerhet. Og så innføres det lengre undersøkelsestid før vedtak om tvangsmedisinering kan treffes. Som dere vet, at før det kan fattes tvangsmedisineringsvedtak, så skal pasienten ha vært tilstrekkelig undersøkt til å bedømme tilstanden og behovet for behandling. Og observasjonstiden, eller undersøkelsestiden, den er per i dag minst tre dager eller døgn. Denne undersøkelsestiden utvides til 5 døgn fra 1. september. Hensikten er bedre beslutningsgrunnlag for eventuelt medisineringsvedtak og øke muligheten for å få til en frivillig behandling. Bestemmelsen om undersøkelsestid finnes i dag i psykisk helsevernforskriftens paragraf 20, men den flyttes fram i lovens 4-4 fordi den er så viktig. Og også for å understreke endringen er det en god idé å flytte den. Dersom 5 døgn ikke er nok til at pasienten blir tilstrekkelig undersøkt, så må undersøkelsestiden forlenges. Det er akkurat som i dag. Og også gjeldende unntak fra minste undersøkelsestid, de videreføres. For det første så er det da slik at undersøkelsestiden kan kortes ned dersom pasienten vil lide vesentlig helseskade ved utsettelse. Ikke en hvilken som helst helseskade, men den må være vesentlig. Og for det andre kan den nedkortes hvis pasienten gjennom tidligere behandlingsopphold er godt kjent av institusjonen som vedtar behandlingen. Og det kan typisk være aktuelt med en pasient som allerede har et tvangsbehandlingsvedtak, og hvor man skal vurdere å fortsette tvangsbehandlingen. Krav om 5 dagers undersøkelsestid gjelder for alle tvangsmedisineringsvedtak som fattes fra og med 1. september 2017. Også dersom undersøkelsestiden har startet opp noen dager før, altså i slutten av august. Så innføres det en plikt for faglig ansvarlig til å rådføre seg med annet kvalifisert helsepersonell. Den skjer i en ny paragraf 4-4a. Dette er en skjerping av forsvarlighetskravet i helsepersonellovens paragraf 4, som pålegger helsepersonell å samråde seg med annet personell dersom det er mulig og nødvendig. Altså en betinget plikt etter helsepersonellovens 4. Mens nå innføres det som en absolutt plikt
der det snakk om å iverksette behandling etter 4-4. Formålet er kvalitetssikring og legge til rette for en bred vurdering utover det medisinskfaglige, og at flere begrunnede meninger om saken skal komme fram. Det finnes en tilsvarende bestemmelse i pasient- og brukerrettighetslovens kapittel 4a om tvungen somatisk helsehjelp. Så her nærmer disse regelverkene seg litt. Annet kvalifisert helsepersonell behøver ikke være annen lege eller psykologspesialist med kompetanse til å fatte vedtak om tvangsbehandling. Helsepersonell som kjenner pasienten og pasientens situasjon godt, kan ha verdifull kunnskap som for vurderingen av om vedtak bør treffes. Og rent praktisk vil det si i en avdeling at pasientens behandler eller primærkontakt kan være de nærmeste å rådføre seg med. Dersom pasienten er helt nyinnlagt eller på tvungent vern uten døgnopphold, så kan kanskje fastlege eller helsepersonell i kommunalt psykisk helsevern være nærmere til å rådføre seg med, da de kjenner pasientens situasjon fra den siste tiden godt. Annet kvalifisert helsepersonells uttalelse skal nedtegnes av faglig ansvarlig, altså av den som fatter vedtaket, og da fremgå av vedtaket. Og det gjelder også hvis det er uenighet mellom faglig ansvarlig og den som vedkommende har samrådet seg med. Skulle det være stor uenighet, så kan det også være god grunn til å samråde seg med ytterligere helsepersonell. Dette samsvarer også med den forståelsen man har av tilsvarende bestemmelse i pasient- og brukerrettighetslovens kapittel 4a i dag. Så innføres det skjerpet krav til begrunnelse for vedtak om tvungen observasjon, tvungent vern og tvangsbehandling. Dette skjer i de to helt nye bestemmelsene i loven, paragraf 3-3a og 4-4a, som jeg nettopp var innom. Mens vilkårene, de materielle vilkårene for tvungen observasjon, tvungent vern og tvungen behandling, fortsatt vil fremgå av psykisk helsevernlovens paragrafer 3-2, 3-3 og 4-4, så blir saksbehandlingsreglene for slike vedtak flyttet til de nye bestemmelsene. Og i tillegg kommer det i disse bestemmelsene også en skjerping av kravene til den skriftlige begrunnelsen i vedtakene. Det stilles tydeligere og flere krav til de faktiske forhold det skal opplyses om, og til de skjønnsmessige avveininger det skal redegjøres for, enn det som da følger av gjeldende rett i dag. Kravene til innhold i begrunnelsen er tydelig strukturert i disse to nye bestemmelsene. Det er vel ingen tvil om at skjerpede krav til begrunnelsen er mer arbeidskrevende for vedtaksfatter. Det var også lovgiver godt klar over. Men man valgte likevel å skjerpe dem, fordi man mener at dette vil øke rettssikkerheten på flere måter. Altså ved at vedtaksfattende helsepersonell får hjelp til å begrunne vedtakene godt og fatte da riktigere vedtak. At pasienten får bedre forutsetninger for å forstå vedtaket med en bedre begrunnelse. Og da også bedre grunnlag for å vurdere om han eller hun skal benytte seg av klageretten. Og klageinstansen, da, kontrollkommisjonen eller fylkesmannen, får bedre grunnlag for sin prøving. Her ser dere punktlistene i ny paragraf 3-3a, annet ledd, som viser hva en begrunnelse for tvungen observasjon og tvungent vern skal inneholde. Dere vil se at punkt 1 refererer til vurderingen av vilkårene i paragraf 3-2 og 3-3. Ikke noe nytt her. Dette skal begrunnes også i dag. Det holder ikke å skrive hva lovens vilkår er, det må også begrunnes da, hvorfor man mener at de er oppfylt. Hvilke faktiske forhold er det som gjør at man mener at loven er oppfylt? Og etter punkt 2 skal vedtaket opplyse om det dreier seg om en konvertering fra frivillighet til tvungent vern, og som det er gjort unntak fra paragraf 3-4. Punkt 3 krever en redegjørelse og vurdering for fordeler og ulemper ved tiltaket. Og her skal det også redegjøres for behandlingsmessig effekt og risiko for varig skade ved tiltaket.
Punkt 4 krever at det opplyses om pasientens holdning til og erfaring med bruk av tvang. Og etter punkt 5 så modereres for hvilke frivillige tiltak som foreslått for pasienten, og pasientens syn på disse tiltakene. Og så kommer kravene til begrunnelse av tvangsbehandlingsvedtak i paragraf 4-4a. Det er en lang og litt overveldende liste med 11 punkter. Men tvangsbehandling, og ikke minst da, tvangsbehandling med medikamenter, er veldig inngripende. Og det vi vet at det er på en måte størst motstand mot hos pasientene, så det er veldig viktig med gode begrunnelser her. Og jeg kan også berolige dere med at vi, som Gitte var inne på, har utarbeidet maler for nettopp tvangsbehandlingsvedtak som kan implementeres i EPIOD-systemene og DIP-systemene. Og der vil alle, altså de malene er utformet sånn at hvis man fyller ut den riktig, så vil man komme innom alle disse punktene og besvare alle disse punktene. Veldig kjapt igjennom den lista. Punkt 1 krever en redegjørelse for hvordan vilkårene for tvangsbehandling etter 4-4 første til fjerde ledd er vurdert. Det er sånn dere skal begrunne allerede i dag i vedtak om tvangsbehandling. Punkt 2-4 viderefører krav til vedtaket som allerede i dag stilles i forskriftens paragraf 21. Det er blant annet opplysninger om hvilke tiltak som skal anvendes hvis det er medisineringsvedtak, hvilket antipsykotika eller legemiddel skal brukes, hvilken dose og så videre. Punkt 5 og 6 gjelder kun tvangsbehandling med legemidler og krever en redegjørelse for effekt og bivirkninger og eventuell risiko for varig skade. Det kan for eksempel da være risiko for vedvarende tardive dyskinesier, altså skjelvinger ved langvarig bruk av antipsykotika. Punkt 7 krever en vurdering av tvangsbrukens effekt på frivillighet og på samarbeid og behandlingsallianse fremover. Og så legger merke til punkt 8. Her skal eventuelle forhåndserklæringer eller uttalelser om tidligere erfaring med bruk av tvang oppgis. Og da viser jeg tilbake til det jeg sa om paragraf 4-2, at pasienten alltid skal spørres i forkant om sitt syn, eller få lov til å uttale seg. Og som jeg skal komme tilbake til straks, så innføres det også krav om evalueringssamtaler eller ettersamtaler med pasienten etter gjennomført vedtak etter kapittel 4, altså herunder tvangsbehandlingsvedtak. Så uttalelse fra slike samtaler kan også være aktuelt å integrere her. Punkt 9 krever en redegjørelse for pasientens syn på aktuelle frivillige tiltak. Punkt 10 viser til det nyinnførte kravet om å samråde seg med annet kvalifisert helsepersonell, som jeg nettopp omtalte. Hva annet helsepersonell har uttalt skal også nedfelle seg i vedtaket. Og punkt 11 krever en redegjørelse for opplegg for fortløpende evaluering av effekter og bivirkninger av behandlingstiltak. Det krever altså at man har en behandlingsplan, eller at man tenkte gjennom forløp i behandlingen gitt ulike utfall. Så er det de evalueringssamtalene som jeg nettopp sa litt om. Det innføres krav om at en rekke gjennomføringstiltak i kapittel 4 skal evalueres sammen med pasienten etter at tiltaket er avsluttet. De har litt ulike navn når vi snakker om dem. Evalueringssamtaler er det noen som kaller dem, ettersamtaler, men i alle fall en samtale etter at tiltaket er avsluttet. Og det er da følgende vedtak som lovgiver har vurdert som hensiktsmessig å evaluere i en samtale i ettertid. Det er skjerming som pasienten motsetter seg, altså ikke all skjerming, men den som pasienten motsetter seg. Undersøkelse og behandling uten eget samtykke. Undersøkelse av rom og eiendeler og kroppsvisitasjon etter paragraf 4-6 første ledd, altså undersøkelse som iverksettes på grunnlag av begrunnet mistanke, ikke rutineundersøkelser. Og undersøkelser etter paragraf 4A-4, andre og tredje ledd. Så er det rusmiddeltesting uten pasientens eget samtykke, og bruk av tvangsmidler etter paragraf 4-8. Og formålet, det har flere formål. Det er blant annet å belyse om det mest hensiktsmessige aktuelle tiltak ble valgt. Man kunne valgt noe annet.
om det ble iverksatt på riktig tidspunkt, om det kunne vært gjennomført mer skånsomt for pasienten, og om pasienten fikk tilpasset informasjon før iverksettelse. Tanken er at dette her kan forebygge nye tvangstiltak og gi kunnskap i forbindelse med gjennomføring av senere tvangstiltak av samme type. Slik at det kan gjennomføres noe mer skånsomt. Evalueringen skal se så snart som mulig etter at tiltaket er avsluttet. Og tiltaket er avsluttet når det er gjennomført, eller når det faktisk opphører, eller når vedtaket automatisk utløper. Og tvangsmidler og skjerming det er jo eksempler på tiltak som opphører rent faktisk, da, og som da må evalueres når de avsluttes. Mens vedtak om tvangsbehandling med medikamenter og ernæring, de har en tidsgrense og skal evalueres når de utløper, hvis de ikke av en eller annen grunn avsluttes aktivt før det, da. Men når et tvangsmedisineringsvedtak avsluttes etter 3 måneder, så skal det evalueres. Og det gjelder selv om man bestemmer seg for å kontinuere vedtak eller fatte et nytt tvangsmedisineringsvedtak. For tuddere, altså pasienter som er på tvunget vern uten døgnopphold, så kan det være naturlig å foreta evalueringssamtalen i forbindelse med vurdering av nytt vedtak. Pasienten skal tilbys minst én samtale. Pasienten kan selvfølgelig avslå, men må få tilbudet på nytt dersom tilsvarende vedtak fattes senere. Og det er den faglige ansvarlige som treffer vedtaket, og faglig ansvarlig bør også gjennomføre evalueringssamtalen. Hvis det ikke lar seg gjøre, så må i hvert fall informasjonen tilflytte faglig ansvarlig. Og pasientens uttalelser de skal journalføres, og de kan inngå i beslutningsgrunnlaget ved eventuelle senere vedtak om tvang. Det vises da til 3-3a og 4-4a som jeg snakket om. Skal vi se, noe jeg glemte å si var at de skal evalueres så snart som mulig. Det er så raskt som mulig. Man skal ikke samle opp vedtak. Da forsvinner noe av poenget. Nemlig det at man skal få kunnskap for å gjennomføre eventuelt nye vedtak mer skånsomt, eller eventuelt unngå nye vedtak. Sa jeg det, eller sa jeg det ikke? Ja. Og kravet om evaluering gjelder for alle vedtak som avsluttes etter 1. september. Også for vedtak som er truffet og startet opp før. Så medisineringsvedtak som startes opp nå i juni og ikke avsluttes før i slutten av september, de må evalueres etter disse nye reglene, da. Tenkte også jeg ville vise dere, skal vi se, en eksempel på en spørsmålsguide som er brukt ved Nordfjord psykiatrisenter. Den er også gjengitt i NOU-en til Paulsrud. Og jeg har sett flere eksempler nå fra flere helseforetak som jobber med rutiner eller prosedyrer for slike ettersamtaler. Blant annet ved UNN vet jeg at de gjør det. Og det er en riktig god idé. Og kontrollkommisjonene bør, dere i samarbeid med kontrollkommisjonene, bør jobbe med å utvikle noe sånt. Vi snakket med kontrollkommisjonene om dette i går. Og de fikk beskjed om å etterspørre den typen rutiner eller prosedyrer fra dere. Så innføres det, som jeg nevnte, en rett til en utvidelse av retten til fri rettshjelp nå fra 1. juli, som gjelder tvangsbehandling. Tvangsbehandling, ikke minst med medikamenter, er svært inngripende, og det oppleves jo da, som jeg sa, ofte som den største krenkelsen i forbindelse med et tvungent psykisk helsevern. Og det har derfor vært sterkt ønskelig å styrke overprøvingsmulighetene. Og det gjør man nå litt med ved at man da fra 1. juli innfører denne retten til fri rettshjelp i form av fritt rettsråd ved klage til fylkesmannen over tvangsbehandlingsvedtak. Og det kan da gis
fritt rättsråd i forbindelse med en sån klage till en styckpris av 5 gånger den offentliga salärsatsen, det vill säga alltså 5 advokattimmar, och ingen egenandel eller behovsprövning där. Hvis patienten önskar advokat till en sån klage, så kan vedkommende få advokat i 5 timmar. Hvis patienten gir uttrykk for at han eller hun vil klage, så må sykehuset umiddelbart kontakte kontrollkommisjonen som kan oppnevne advokat. Med mindre pasienten har en advokat selv som han ønsker å bruke. Og det kan jo godt være at vedkommende allerede har en advokat som han har brukt tidligere i forbindelse med klage på tvangsbehandlingsvedtak eller andre ting. Så da kan man henvise pasienten direkte dit. Kontrollkommisjonen behøver ikke å lage noe eget oppnevningsbrev. Det er viktig for at pasienten skal få kanskje mest mulig nytte av dette, at den henvisningen til advokat skjer så fort som mulig og innen 48 timer, for som dere vet, klage innen 48 timer er nødvendig for en utsatt iverksettelse av et tvangsbehandlingsvedtak. Og mange vil jo ønske å klage og få klagen avgjort før de iverksettes. Hvis pasienten ikke får kontakt med advokat og får hjelp til klagen av advokat, så kan pasienten, har dere en plikt etter forvaltningsloven til å hjelpe pasienten med å innlevere en klage da, innen 48 timer hvis pasienten kommer til dere før det, sånn at denne klagefristen blir brutt. Det er jo som i dag, egentlig. Et par andre endringer. Pasienten gis også adgang til å klage til kontrollkommisjonen på vedtak om tvungen observasjon i inntil 3 måneder etter at vedtaket er opphørt. Det er en liten utvidelse. Pasienten har allerede i dag en klagefrist over vedtak over tvungent vern i 3 måneder etter at det har utløpt. Og så er det også skjedd noen forskriftsendringer, men de er i all hovedsak bare tekniske tilpasninger til loven, så de går jeg ikke inn på. Litt om implementeringen, som dere allerede har hørt litt om, men hører litt mer av meg nå. Alle endringene som vi omtaler i dag, de er omtalt også i det reviderte rundskrivet til psykisk helsevernloven og psykisk helsevernsforskriften. Her har vi innarbeidet lovendringene, høyesterettsdommer og våre fortolkninger, som vi for så vidt allerede har publisert, men alt dette er samlet da, og de er oppdatert fra 2012 og fremover. Det forrige rundskrivet vårt kom jo i 2012. Så det er det som lå utenfor her. Egentlig, hovedpublikasjonen, så å si det sånn, hovedformen for publikasjonen er elektronisk. Og det ligger på helsedirektoratets nettsider. Dere kan finne det flere steder. Dere kan finne det under psykisk helsevernloven, under retningslinjer, under kontrollkommisjonens side. Vi har lagt det flere steder. Og hvis overhovedet mulig, så anbefaler jeg dere å bruke den elektroniske versjonen. Selv om den da har en utskriftsfunksjonalitet, som dere ser der nede, og det er det dere har fått nå i dag. Men den er ikke helt optimal. Det kommer en utskrift, men det er noe med nummereringen av paragrafene, hvor dere vil se her, jeg gir dere litt guiding. Det står kapittelnummer foran paragrafene, det kan gjøre det litt vanskeligere å lese og bla i dette rundskrivet. Så dere må liksom på sett og vis overse disse på kapittelnummereringene, gå rett på paragrafnummeret. Og det er også slik at, skal vi se, lovteksten er den som står, den uthevede teksten som står først under paragrafen. Det er ikke alltid like lett å se når man hopper over til nytt ledd, så da må man lese litt nøye.
Men så derfor, alt dette her fungerer bedre i nettversjonen, så jeg anbefaler å bruke den inntil vi har fått ryddet litt i utskriftsversjonen. Hvis dere bruker nettversjonen, så vil dere også finne lenker til alle lovbestemmelsene og dokumentene som det er referert til i rundskrivet, sånn at dere kan slå opp i de. Og det er også internlenking, så hvis dere står i en paragraf med, eller en lovparagraf med, som har noen tilhørende forskriftsbestemmelser, så kan dere klikke dere fram og tilbake med, mellom de for å liksom se de i sammenheng. Det rundskrivet er publisert, men det gjelder først fra 1. september. Altså det, disse lovendringene som først inntrer 1. september, de gjelder jo altså da først fra den tid. Jeg tenkte bare jeg skulle vise dere sånn veldig kjapt hvordan dere klikker dere, eller altså, jeg har ikke en lenke her, men dere kan velge mellom om dere vil gå inn i helsevernloven eller psykisk helsevernforskriften, hvis dere vet hvor dere skal inn, hvilken paragraf dere skal til. Da gikk jeg inn i, viser et bilde da fra psykisk helsevernloven, her får dere kapitlene, og hvis du da vil inn i paragraf 3.1, så klikker du deg videre på kapittel 3, hvor du får opp alle paragrafene i kapittel 3, og så velger du paragraf 3.1, og så får du da lovteksten og kommentarer nedenfor. Så ser dere ikke noen lenker akkurat i den teksten der, men den er, vil dere se da med lyseblått. 2 minutter igjen. Det skal gå bra. En annen ting som jeg også nevnte så vidt i stad, det var at vi har laget maler for vedtak etter psykisk helsevernloven. Det foreligger sånne maler allerede tilbake fra 2008, men nå har vi revidert dem sammen med E-helsedirektoratet. Det er maler for absolutt alle vedtak som kan fattes etter psykisk helsevernloven. Og der har vi som sagt også innarbeidet alle kravene til begrunnelse i 3.3a og 4.4a som et eksempel. Den reviderte versjonen for disse malene, den er akkurat nå sendt på høring. Skal vi se, nå har jeg viser jeg ikke bildet. Der er lenken. Hvorfor en slik standard? Det sikrer gode vedtak og involvering av de riktige personene og instansene. Malene oppstiller hvilke vilkår som skal begrunnes, eller alle vilkårene som skal begrunnes, hvem som skal høres før vedtak treffes, pasient og pårørende for eksempel da, hvem som skal informeres om vedtak, også pasient og pårørende, kanskje også andre, og hvem som har klagerett, og gir institusjonene og kontrollkommisjonene god oversikt over bruken av tvang innenfor den enkelte institusjonen, overfor den enkelte pasient, og veldig viktig. Dette gir også mulighet til en overgang til elektronisk tvangsprotokoll, som er meget etterspurt. Og så får vi en bedre, eller en enklere registrering og forbedret rapportering av tvangstall, som jo også er etterspurt. Annen informasjon og implementering. Jeg kan kort nevne at vi allerede har sendt ut et informasjonsbrev om lovendringene, som gir en kortfattet introduksjon til det. Det gikk ut i februar. Det ligger på nettsidene våre. Vi har disse informasjonsmøtene i går og i dag. Vi kommer til å utarbeide maler for klagevedtak for fylkesmenn. Vi vil revidere maler for kontrollkommisjonene. Og så er det denne brosjyren Rettssikkerhet ved tvang, som nå er oversatt og publisert på mange språk. Og så blir dette møtet streamet og lagt ut på YouTube og kan brukes i intern opplæring i helseforetakene og hos fylkesmennene. Ja, litt på overtid, men det gikk bra. Tusen, tusen takk, Hanne, for en veldig klar og oversiktlig oversikt over lovendringene. Det blir pause klokken 12. Nå går vi direkte videre, og i den pausen klokken 12 kan dere glede dere til å mingle der ute i mingleområdet vårt sammen med litt mat. Så det kommer til å skje da. Og så vil jeg også si at nå går det jo en presentasjon her, og den vil bli tilgjengelig for dere. De presentasjonene som brukes i dag av oss, de vil bli tilgjengelig for dere, sånn at dere vet det.
Da går vi videre til rosin I pølsa, skal vi si det? Ja. Det jo dette som en hoveddel av endringsloven, dette med å innføre krav om manglende samtykkekompetanse for å kunne fatte vedtak om tvang. Og det klart at den innføringen der hadde jo noen runder I høringsrunden etter NOU-en fra Paulsrud-utvalget. Og det var en del, liksom, vi hadde en del innvendinger, det var en del innvendinger I høringsrunden I forhold til dette. Og hvordan skulle dette gå, og hvordan skulle dette gjøres. Og på den bakgrunn så ble da helsedirektoratet spesielt bedt om å utgi noe veiledning til akkurat dette vilkåret. Og det det blitt gjort et godt stykke arbeid på I helsedirektoratet, som da har prøvd å se nærmere på hvordan man kan veilede rundt denne innføringen. Og det det vi nå har da inntatt I dette lovrundskrivet. Så der står det en del kommentarer til dette I lovrundskrivet. Og til å presentere det, så begynner da seniorrådgiver advokat Vårin Hellevik først, før lunsj. Nå de frem til 12. Vær så god, Vårin. Jo, tusen takk. Denne veiledningen eller å rundskrive da, til denne nye lovendringen altså inntatt I samme skriv som dere har fått utlevert nå. Vi var litt sånn frem og tilbake om det burde fremgå I et eget skriv, men så fant vi ut, vi vet at vi har så problemer med implementering av regelverk, at vi fant ut at når de første så heldige at de har funnet frem til denne på internett, så bør også veiledningen knyttet til samtykkekompetanse der ligge I samme skriv. Bare kort kommentar fra meg. Jeg tenker at alle som enten beslutter eller utøver tvang I psykisk helsevern, bør ha denne I papirform I hånd. Det hadde jeg, sånn hadde jeg gjort det hvis jeg var leder for en psykisk helseverninstitusjon. Samtidig så det jo nå en stor fordel at den gjort elektronisk. Da ligger den ikke og foreldes I en PDF-fil, sånn som det nåværende eller det gamle rundskrivet har gjort. Når vi foretar nye fortolkninger, som har noe viktighet, så kommer vi fortløpende til å føre de inn I rundskrivet som ligger elektronisk. Så det viktig å også følge med der og skrive dette ut jevnlig, men ha det også I hånden, det mitt råd. Ja. Da inntok vi altså kommentarene til denne nye lovendringen også I rundskrivet, og det altså jeg og min kollega psykiater Toril, og også Trine Grøsli-Stavn, en jurist fra helserettsavdelingen vår, som har ført dette I pennen. Hun samtykkeeksperten her på huset, har jobbet mye med tvang etter pasient- og brukerrettighetslovens kapittel 4a. Nå I dette foredraget mitt kommer jeg først til å gå gjennom regelendringen og de implikasjoner den får I psykisk helsevernloven. Deretter kommer jeg til å gå over til pasient- og brukerrettighetslovens paragraf 4-3. Det jo den bestemmelsen det henvises til nå. Med dette med manglende samtykkekompetanse. Og etter hvert så kommer vi inn på ulike forhold som påvirker beslutningskompetansen, som psykosesymptomer, antipsykotika, rus, etc. Da vil min kollega Toril, som vet mer om dette enn meg, overta. Til slutt, etter lunsj, så vil vi også avslutte med en case, så dere skal få dere forelagt. Hvor dere skal få lov å vurdere, pasienten, denne pasienten samtykkekompetent eller ei? Og når ordet da fritt, når vi skal diskutere casen, så kan vi også ta generelle spørsmål som dere måtte ha nå underveis I mitt og Toril sitt foredrag. Så da begynner vi. Bakgrunn for lovendring. Dette var jo Hanne også inne på I sted. Dette handler jo om en vanskelig balansegang. Dere så på forsiden av Paulsrud-rapporten I sted, der var det et bilde av Besseggen. Det var ikke tilfeldig. Regelverket om tvang en vanskelig balansegang mellom et ønske om å beskytte en person fra et potensielt skadelig valg, og opp mot ønsket om å sikre pasientens selvbestemmelsesrett. Og Paulsrud-utvalget foreslo altså en overgang til det som blir kalt for en kompetansebasert modell. Og det betyr egentlig bare at det skal være et krav om samtykke fra samtykkekompetente pasienter. Og dette lovendringsforslaget, det var nok det som I tydeligst retning tok et skritt da, mot det ene stupet, altså mot økt selvbestemmelse. Og forslaget som nå altså vedtatt og skal bli lov, strammer inn der tvangen vanskeligst lar seg forsvare etisk. Og det jo overfor personer som har samtykkekompetanse, så lenge omsorgen og behandlingen
bare skal ha pasientens beste for øye, altså ikke tredjemannsvern. Og da er det i forhold til de tre viktigste inngripshjemlene i psykisk helsevernloven, som dere kjenner til, tvungen observasjon, tvunget psykisk helsevern og for behandling uten eget samtykke, at dette nå er inntatt som et lovskrav, at da skal pasienten mangle samtykkekompetanse. Så er det, som Hanne nevnte, også gjort et viktig unntak ved fare for eget liv og fare for andres liv eller helse. Og ordlyden i de tre bestemmelsene, den er likelydende, altså i tvungen observasjon, tvunget vern og tvangsbehandling, kjenner dere igjen da, de hjemmelsreferansene ovenfor. Det står nå fra 1. september da, så står det som et vilkår at pasienten mangler samtykkekompetanse etter pasient- og brukerrettighetslovens paragraf 4-3. Vilkår om mangler samtykkekompetanse gjelder ikke ved nærliggende og alvorlig fare for eget liv eller andres liv eller helse. Og dere kjenner nok alle farevilkårene som vi finner jo i paragraf 3-3, og da vil dere se at det er litt annerledes enn dette. For vanligvis så omfatter farevilkåret også fare for pasientens, altså nærliggende og alvorlig for fare for pasientens egen helse. Det ser vi er tatt ut her. Og hva betyr det? Det kommer jeg tilbake til. Først bare litt generelt, altså grunnen til at det er et unntak ved fare i det hele tatt, er at det ikke er etisk holdbart å respektere pasientens beslutning når det er stor risiko for selvmord. På samme måte, når pasienten er til fare for andre, så blir samfunnsvernet det sentrale. Dette er et anerkjent prinsipp. Da er det ikke grunn til å gi økt selvbestemmelse på samme måte. Men, som vi så, unntaket omfatter altså ikke hele farevilkåret. Nærliggende og alvorlig fare for egen helse er ikke med. Det vil si at en pasient som ikke utgjør en alvorlig selvmordsrisiko, men for eksempel selvskader alvorlig, men ikke alvorlig nok til at det er fare for eget liv, og som er samtykkekompetent, kan takke nei til behandling. Og da vil mange leger si, ja, men hva med øyeblikkelig hjelp-plikten min da? Vil ikke den krasje med dette? Men da er det sagt eksplisitt i lovforarbeidene at den må tolke, den øyeblikkelig hjelp-plikten må tolkes snevrere til å knyttes nærmere opp mot at det skal være livstruende tilstander, for bestemmelsen skal ikke tolkes slik at den gir en videre hjemmel til å bruke tvang ved behandling av psykisk lidelse enn det som følger av psykisk helsevernloven. Litt om bakgrunnen for lovendring, så Hanne også var inne på. Det er altså et ønske om økt selvbestemmelse i psykisk helsevern. Denne lovendringen blir en viktig tilpasning til de prinsippene som ligger til grunn for FN-konvensjonen om rettighetene til mennesker med nedsatt funksjonsevne, CRPD, som vi vet at brukerorganisasjonene er veldig opptatt av. Nå kan det være noe strid om og tvil om den rettslige betydningen av den konvensjonen opp mot tvangsregler våre, men det er i hvert fall ingen tvil om at konvensjonen gir uttrykk for en internasjonal utvikling med økt fokus på selvbestemmelse. Og med økt fokus på, altså et fokus fra diagnose til funksjonsnivå. Og det er jo også nettopp denne endringen, lovendringen det er et uttrykk for. Samtidig så får vi jo etter denne innføringen av manglende samtykkekompetanse, så blir det mer harmoni med tvangsregler i pasient- og brukerrettighetsloven som omhandler tvungen somatisk behandling. Konsekvenser, ønskede konsekvenser av denne lovendringen. Det er altså at pasienter som har samtykkekompetanse skal kunne nekte å ta imot tilbud fra psykisk helsevern, hvis de ønsker det. Og pasienter som etter en tids behandling gjenvinner samtykkekompetansen, dette kommer Toril, psykiateren vår, tilbake til, de kan da avslutte behandlingen etter eget ønske, når den er gjenvunnet. Samtykkekompetansen. Og retten gjelder altså selv om pasienten har en alvorlig sinnslidelse, og helsepersonellet mener at pasienten trenger behandling. Så da vil det ikke være faglig uforsvarlig å følge loven. Når man skal se hen til hva som er faglig forsvarlig, så er nettopp lovens vilkår viktig. Så dette er viktig for helseforetakene å huske.
Og pasienten, dette er brukerorganisasjonene veldig opptatt av. Pasienten har ikke bare rett til å avslutte behandlingen, men kan også ha rett til å fortsette denne på frivillig grunnlag. Så det brukerorganisasjonene sier er vend oss ikke ryggen selv om vi ikke vil følge overlegens plan A. Tilby oss noe likevel. Ikke bruk denne lovendringen til å bare si ja, ja, hvis det var sånn, så får du nå dra hjem. Tilby det. Spør de hva de ønsker. Videre på konsekvenser av lovendringene. Dere kjenner til at for pasienter med kroniske psykoselidelser, så vil hovedvilkår om alvorlig sinnslidelse være oppfylt også på tidspunktet der pasienten, for å sette det på spissen, er blitt frisk som en fisk. Altså ikke har psykosesymptomer lenger, men bare har en underliggende grunnlidelse som vil kunne blomstre opp igjen dersom man avslutter behandlingen. Disse dommene fra Høyesterett er blitt kritisert i juridisk teori for å få skjøvet begrunnelsen for tvang fra funksjonsnivået til pasienten, til diagnosen, til den underliggende grunnlidelsen. Blant annet av professor Georg Høyer og av Bjørn Erning Østenstad i et vedlegg til dette Paulsrud NOU-en. Den praktiske betydningen av denne rettspraksisen vil svekkes nå med innføring av manglende samtykkekompetanse som vilkår for tvunget vern. Og det er jo fordi at pasienter som er behandlet en periode og som er blitt helt eller delvis symptomfri, ofte også vil ha gjenvunnet samtykkekompetansen, og derfor vil ikke lenger oppfylle kravene for tvunget vern, selv om vedkommende har denne grunnlidelsen. Og overgangen til et kompetansebasert modell, fremgår det i lovforarbeidene, antas å være særlig aktuell for å redusere tvangsbruken overfor denne gruppen, altså pasienter som er på TUD, som vi kaller det, tvunget vern uten døgnopphold, altså ved vedlikeholdsbehandling. Og da ser vi altså at dette blir jo et uttrykk nettopp for dette med at man får en overgang fra fokus på diagnose til funksjonsnivå. Så har ikke dette lovforslaget gått så lett igjennom. Det møtte stor motbør i høringsrunden etter da Paulsrud-NOU-en var på høring. Blant annet fra Legeforeningen, alle kontrollkommisjonene var negative, mange helseforetak var negative, og da var det først og fremst disse innsigelsene som ble pekt på. For det første, det vil være så vanskelig å vurdere samtykkekompetanse, det er et vagt begrep, dette prøver vi å avhjelpe her i dag og med denne. For det andre, det er en fare for at fare tolkes utvidende. Ja, det er det, og det må dere passe på nå, for nå blir det veldig viktig. Ofte så har man nok faglig ansvarlig hoppet over gjerdet der det er lavest, og tenkt at behandlingsvilkåret er oppfylt, jeg trenger ikke å gå inn på fare. Det kan ødelegge behandlingsrelasjonen, det er ikke noe gøy å bli kalt for farlig, jeg hopper litt på, og dessuten, hva var nå disse episodene på det NAV-kontoret, og denne naboen som ble truet? Jeg er ikke helt sikker på faktum. Jeg har ikke tilgang til politidokumenter, på grunn av taushetsplikten min, dette ble for vanskelig. Men nå kan man ikke tenke sånn lenger. Nå må farevilkåret i større grad vurderes godt, både med gode risikovurderinger hos CR20 og med selvmordsvurderinger. Vi vet at dette er vanskelig, men vi prøver å også skrive litt mer om dette, og skrive litt mer om når kan dere kontakte politi, for eksempel for å få bekreftet eller avkreftet, begge deler er like viktig, hvorvidt det har vært vold og trusler. Vi juristene i helsedirektoratet prosederer jo en del av disse rettssaker om tvunget psykisk helsevern, og i den anledning så henter vi av og til inn politidokumenter, men vi ser jo at det går jo ikke an at det først er klageinstansen som har anledning til å få belyst saken skikkelig, så dette er noe vi har spilt inn til Østenstad-utvalget, og at det bør gjennomgås i hvilken grad taushetsplikten åpner for å innhente dokumenter fra politi, barnevern kan være aktuelt, andre instanser. Så det med farevilkåret blir viktig å passe på. Det tredje viktige innsigelsen er at pasienter med stort hjelpebehov kan unndra seg helsehjelp med økt helsemessig og sosial belastning, både for pasienten selv og for, ikke minst for pårørende, som gjerne vil raskere få pasienten hjem igjen, der tilbake utskrevet, med en gang han er kommet noenlunde til seg selv.
Ja, og for det første da, dette med at pasientene selv vil kunne lide mer etter av denne lovendringen, så er det veldig viktig, og dette var jo brukerorganisasjonene opptatt av. Det blir da kjempeviktig at helsetjenesten fremdeles tilbyr behandling og støtte, selv om pasienten ikke lenger skulle ønske den behandlingsformen som er behandlerens anbefaling. Og det som fremgår i lovforarbeidene også da, er at man håper at helsetjenesten ved denne endringen kan få en større oppfordring til å kartlegge pasientens ønsker og behov, og et sterkere insentiv til å nå frem med hjelpen ved frivillighet, for eksempel ved ambulant oppsøkende hjelp. Og det er viktig å huske at pasienten har rett til å medvirke, og her er det rett til å medvirke ved valg mellom behandlingsformer. Så lenge de er kurative, altså at det er innenfor noe som faktisk anses å være helsehjelp, og som kan hjelpe tilstand. Dette kommer vi også mer inn på i rundskrivet. Og det er jo sånn at en del pasienter ønsker ikke antipsykotiske legemidler. De har for eksempel erfart at virkningen ikke oppveier for ubehaget av bivirkningene. Og flere har erfart at trygge rammer, omsorg og struktur i hverdagen eller på en institusjon kan hjelpe godt for å redusere den kaotiske opplevelsen som en psykose kan være. Og jeg viser bare til Helsedirektoratets retningslinjer der, blant annet for behandling av psykose og bipolære lidelser, at det finnes jo flere behandlingsmetoder å velge mellom da. Og det at noen pasienter ønsker behandling uten legemidler var jo også bakgrunnen for at alle regionale helseforetak i 2016, som dere er kjent med, ble pålagt å gi tilbud for medikamentfri behandling. I forhold til den innsigelsen at dette blir tøft på pårørende, så ser vi absolutt det, at det kan medføre en større belastning for pasientens pårørende. Da blir det svært viktig at pårørende involveres og får den informasjonen og støtte de har krav på. Der vet vi at det skorter en del i dag. Og jeg viser bare til en nylig utgitt veileder fra Helsedirektoratet, der det fremgår hvordan dette kan gjøres, og hvilken informasjon, og når de skal ha denne, og når de skal involveres. Det blir kjempeviktig fremover. Hvem skal avgjøre spørsmålet da om samtykkekompetanse? Nå er det jo sånn at psykisk helsevernloven og pasient- og brukerrettighetsloven, at de to må ses i sammenheng når det gjelder dette vilkåret, men heldigvis for dere så er formkravene stort sett helt sammenfallende. Altså, det er faglig ansvarlig som skal beslutte dette da, i forbindelse med at disse tre vedtakene treffes. Avgjørelsen skal være begrunnet og skriftlig, står det i begge lovene. Så har vi tenkt at akkurat denne vurderingen bør fremgå, altså akkurat vurderingen av dette vilkåret bør fremgå både i selve tvangsvedtaket og i løpende journal, for det kan være så viktig at også helsepersonell som ikke nødvendigvis går inn og leser tvangsvedtakene også vet at vedkommende er vurdert å ha samtykkekompetanse eller ei knyttet til dette behandlingstiltaket. Så da er det klipp og lim, det bør fremgå to steder. For det har vist seg i en evaluering vi hadde av pasient- og brukerrettighetsloven kapittel 4a, at ofte er det vanskelig for helsepersonell å finne denne samtykkekompetansevurderingen. Hvor i journal var det når den lå? Så det er viktig at den ikke ligger bortgjemt i dette tvangsvedtaket kun. Og avgjørelsen skal om mulig straks legges frem for pasienten og dennes nærmeste pårørende, sånn som kapittel 3-vedtak for øvrig også skal. Overprøving av dette er jo kontrollkommisjonene, de snakket vi til i går. Også er det landets fylkesmenn, dere er her i dag. Dere er jo heldige, dere gjør jo allerede slike vurderinger. Dette blir nytt for kontrollkommisjonene, men dere gjør det jo allerede i forhold til pasient- og brukerrettighetsloven kapittel 4a. Så dette er kjent. Det fremgår i lovforarbeidene at man har tenkt seg at kanskje kan dette vilkåret faktisk være lettere å prøve for overprøvingsorganer, altså for kontrollkommisjon og domstolen. Fordi at det har noe mer rettslig karakter, altså det er ikke så medisinskfaglig som kanskje alvorlig sinnslidelse eller behandlingsutsikter. Det er en her- og nå-vurdering av om en person fremstår som kompetent til å foreta et valg i forhold til helsehjelp.
Til fylkesmennene, jeg nevnte det til kontrollkommisjonen i går også. Vi vet at dere av og til oppnevner sakkyndige, spesielt når det er tvil om diagnose, om vilkår om alvorlig sinnslidelse. Da gjør det også her, om nødvendig. Oppnevner sakkyndige som kan vurdere, hvis dere synes det er vanskelig eller dårlig utredet av faglig ansvarlig i første hånd. I forhold til, så er det, har vi fått spørsmål om, er det sånn at avgjørelsen om manglende samtykkekompetanse kan påklages parallelt til fylkesmannen, og så kan vedtaket for eksempel om tvungen psykisk helsevern påklages parallelt til kontrollkommisjonen? Nei, det er det ikke. Det har vi fundert litt på, men vi har kommet til at her er psykisk helsevernloven lex specialis, sånn at også selve beslutningen om manglende samtykkekompetanse går da kan påklages et sted, og det er til den klageinstansen som man kan påklage selve vedtak om tvang. Altså at det bare blir en del av det vedtaket. Ikke en egen avgjørelse for påklaging. Så er det sånn at denne regelendringen trer i kraft 1. september 2017, og nå kommer dette en viktig foil for dere, helseforetakene. Institusjonene, nå er dere sikkert glad for at vi fikk det til å bli 1. september, ikke 1. juli. Vi sto mellom de to. For opp mot den datoen, så må dere faktisk vurdere kompetansespørsmålet for alle pasienter underlagt tvungen observasjon, tvunget vern og tvangsbehandling. Og da er det jo kanskje praktisk å gjøre det hvis det nærmer seg en 3-måneders kontrollundersøkelse, eller ta det som en kontrollundersøkelse da, uansett. Hvis det ikke gjøres, så må det uansett påtegnes eller knyttes til disse vedtakene. Og kontrollkommisjonen skal ha kopi av dette. Og de vurderer det da nesten som en sånn ny dokumentkontroll, altså som om det var nesten en ny tvangsinnleggelse, da, at de går gjennom og ser på dette, for samtidig så må dere jo da også vurdere farevilkåret ofte. Skulle dere komme til at pasienten er kompetent, så må dere jo vurdere om vedkommende utgjør en fare. Da skal han jo ikke skrives ut allikevel, kanskje. Så, men dersom pasienten da vurderer samtykkekompetent og ikke utgjør en fare for eget liv eller andres liv eller helse, så skal tvangsvedtaket opphøre innen 1. september 2017. Dette blir jo spennende å se da, hvor mange dette gjelder. Ja, og nå er jeg kommet til det viktigste kanskje da. Vurdering av samtykkekompetanse, det er jo det dere er kommet her hovedsakelig for å høre om i dag. Hvordan skal man gjøre, og hvorfor skal man gjøre det? Først, det er nemlig noe som helsepersonell i psykisk helsevern alltid må gjøre av de 3 grunnene som står der. Og det er jo også grunnen til at allerede i det gamle rundskrivet vårt, som ble erstattet i dag, så har vi jo også skrevet om vurdering av samtykkekompetanse, for det er frivillig innleggelse forutsetter at pasienten har det. Men vi vet at det ikke i så stor grad er blitt gjort som det burde. Jeg har sett tusenvis av pasientjournaler gjennom arbeidet med disse rettssaker om tvunget vern. Jeg tror aldri jeg har sett en kompetansevurdering, så jeg vet at dere ikke gjør det. Men nå må dere begynne. Og dere må gjøre det fordi at det er en forutsetning for behandling basert på pasientens samtykke, altså frivillig behandling. For det andre så får pasientens nærmeste pårørende selvstendige rettigheter i forhold til informasjon og medvirkning der pasienten mangler samtykkekompetanse. Og for det tredje så er det altså nå blitt et vilkår. Og hvis dere skulle utøve tvungen somatisk behandling, så måtte dere jo også ha den grunnen. Det er den fjerde grunnen som ikke er med der. Se på klokken, ja. Og når dere da skal vurdere samtykkekompetanse, så går vi til pasient- og brukerrettighetslovens paragraf 4-3. Vi så psykisk helsevernloven henviste oss dit, og da leser jeg fra den bestemmelsen. Der står det at samtykkekompetansen kan bortfalle helt eller delvis, dersom pasienten på grunn av fysiske eller psykiske forstyrrelser, det har jeg tatt i feit skrift her, for det er det som er det mest aktuelle i psykisk helsevern, senil demens eller psykisk utviklingshemming, åpenbart ikke i stand til å forstå hva samtykke omfatter. Altså en konkret vurdering av en persons individuelle forutsetninger til å ta en avgjørelse i spørsmål om helsehjelp. Vi ser altså at denne bestemmelsen sier jo ingenting om hvordan selve vurderingen skal gjøres. Så det er jo det vi har prøvd å beskrive da i rundskrivet og som jeg kommer til nå. Men vi ser at det er et strengt beviskrav. Det skal være åpenbart at vedkommende ikke er i stand til å forstå hva samtykke omfatter. Her foreslo Paulsrud å senke det beviskravet noe, men det er ikke lagt til grunn i loven så langt. Så det er et strengt beviskrav, ser dere. Det skal mye til at en pasient vurderes og ikke har samtykkekompetanse. Og samtykkekompetansen skal altså vurderes konkret
i forhold til den helsehjelpen som skal gis. Det skal ikke være sånn, min kollega Trine som jobber med samtykker hadde et sånn skrekkeksempel fra gamle dager, at det foran på pasientens journal så sto det en gul lapp hvor det sto ikke samtykkekompetanse. Sånn skal det ikke være, at det er noe som man bare kan stemple en gang. Det skal vurderes konkret opp mot den konkrete helsehjelpen som vurderes der og da. Sånn at selv om en pasient vurderes som mangler samtykkekompetanse vedrørende en innleggelse i psykisk helsevern, så kan vedkommende likevel være kompetent å vurdere for eksempel legemiddelbehandling. Så vi dette strenge beviskravet. Det skal altså være åpenbart at pasienten ikke er i stand til å forstå hva samtykke omfatter. Skal med andre ord en del til for at samtykkekompetansen bortfaller? Og det er de samme krav til personlige forutsetninger, altså til forståelse ved samtykke til helsehjelp, så ved å nekte helsehjelp. Det sentrale er altså hvorvidt pasienten klarer å ta en beslutning som ikke i for stor grad er påvirket av den psykiske lidelsen. Og det kommer Toril tilbake til etterpå. Påvirket av sin psykose, for eksempel. Og når det gjelder å skulle forstå sykdommen sin og helsehjelpen, da, så er det tilstrekkelig med en såkalt alminnelig forståelse. Altså, jeg kan ikke stille spesielt strenge krav til å forstå noe om virkestoffet i tablettene eller vanskelige medisinske prosedyrer. Det skal være en alminnelig forståelse, det er nok. Og så er det altså først når det er hevet over enhver tvil, altså åpenbart at pasienten ikke forstår hva samtykke innebærer, at kompetansen bortfaller. Og når beviskravet er så høyt, så vil nok mange med redusert, altså med noe redusert evne til å forstå hva helsehjelpen omfatter, vurderes som samtykkekompetente. Og ved eventuell tvil så skal altså pasienten selv få bestemme. Så har vi gjort oss, nå har jo det siden 2009, så har det vært et krav i pasient- og brukerrettighetslovens kapittel 4a, at pasienten mangler samtykkekompetanse for tvungen somatisk behandling. Og de reglene er blitt evaluert, og vi har gjort oss noen erfaringer der. Og da så vi at vurderingene av samtykkekompetanse oppleves vanskelig både i primær- og spesialisthelsetjenesten. I primær, for det fastlegene synes det var vanskelig å si til en pasient som de kjente godt og hadde en god relasjon til, at nå vurderer jeg at du ikke kan få bo hjemme, for eksempel, at du ikke er samtykkekompetent. I spesialist, ofte fordi at legene der nettopp opplevde at de ikke kjente pasienten så godt. De hadde ikke nok informasjon om han. Vi så også at det ofte var manglende rutiner for når samtykkevurderinger skulle gjøres, og hvem som skulle gjøre det. Og dette med manglende dokumentasjon i journal, at man ikke fant tilbake til vurderingen der den var gjort. Og så så vi at det ofte først var ved motstand at man vurderte samtykkekompetansen. Og det, i pasient- og brukerrettighetsloven er det jo et vilkår om at pasienten skal yte motstand for at man skal kunne, disse tvangsreglene skal komme til anvendelse, men det er det jo ikke i psykisk helsevern, så da kan man jo ikke vente på motstand før man vurderer dette. Kommer inn på noen erfaringer til. Helsepersonell synes det var vanskelig, hva som lå i dette med åpenbart, at det var vanskelig å vurdere. Og så kunne vi se at når pasienten først da var vurdert som ikke samtykkekompetent, så kunne man frykte at terskelen for å bruke tvang ble senket. At da kommer, ok, han mangler samtykkekompetanse, da kjører vi på med da er ikke det så viktig med tillitsskapende tiltak eller å prøve å få til frivillighet, han mangler samtykkekompetanse, nå er vi der vi skal være. Og sånn er det jo, bør det jo absolutt ikke være. Vi så også at det kanskje kan være særlig vanskelig å vurdere når pasienten har et rusmiddelproblem, og i forhold til pasienter som tar uvanlige valg. Og i forhold til det, vi har jo ikke mye rettspraksis på området, men bare lyst til å lese fra en domsavgjørelse fra Hedmarken tingrett som gikk på tvungen somatisk behandling. I det andre avsnittet der, så sier tingretten. Selv om en tilbakeholdelse kan anses både ønskelig og nødvendig for å skjerme vedkommende mot helsemessige skader og uverdige situasjoner som følger ukritisk alkoholinntak, gir det ikke grunnlag for å holde vedkommende tilbake dersom vedkommende vurderes å ha nødvendig innsikt i sin situasjon og i konsekvensen av sine valg. Så her ser vi også hva tingretten vurderer som er det aktuelle vurderingstemaet. Det er å ha nødvendig innsikt i sin situasjon og i konsekvensen av sine valg. Da skal man kunne ta dårlige, dumme og rare valg. Andre eksempler på uvanlige valg bare viser til sårstelldommen og madrassaken, der pasientene tok det som legene, og jeg tror de fleste av oss ville oppfatte som veldig dårlige valg, men det skulle de få lov til, for de var vurdert samtidig kompetent.
så da, samtykkekompetansevurderinger kan noen ganger være utfordrende, på samme måte som vurdering av de øvrige vilkårene for tvunget psykisk helsevern. Det er jo ikke alltid lett å vurdere hovedvilkår eller behandlings- eller farevilkår heller. Andre ganger så er det veldig enkelt, for det er helt åpenbart at en pasient mangler samtykkekompetanse, eller at han har det. Og når man er i tvil, og det er man jo ofte antagelig, for her vil det også være glidende overganger etter hvert som pasienten blir bedre. Ved tvil så er det utviklet tester for å hjelpe vurdering av samtykkekompetanse hos pasienter. Og de testene de fokuserer som regel på fire områder, altså evner eller egenskaper hos en pasient, som gjennomgående internasjonalt i lovverk i andre land og i forskning i andre land stort sett har blitt ansett som viktige da, når kompetansen skal vurderes. Og de evne eller egenskapene, og disse testene er vi så heldige at vi skal få høre professor Reidar Pedersen fra Senter for medisinsk etikk etterpå snakke mye mer om, så jeg skal gå veldig raskt gjennom dette nå. Det er også Reidar Pedersen som har laget denne huskelisten for oss, FARV. Det er altså evnen til å forstå informasjon som er relevant for beslutningen om helsehjelp, evnen til å anerkjenne informasjonen i sin egen situasjon, evnen til å resonere med relevant informasjon i en avveining, og evnen til å uttrykke et valg. Altså det er disse fire evnene dere må vurdere om pasienten har når dere skal vurdere om vedkommende er samtykkekompetent. Og selv om de henger tett sammen på den måten at hvis en pasient absolutt ikke klarer det ene, så vil han ofte heller ikke klare det andre, så måler de litt forskjellige ting, sånn at man kan ikke bare teste en av disse egenskapene, man bør se hen til at alle fire fungerer tilfredsstillende. Så kan man sikkert score litt svagt på det ene og sterkere på det andre. Uansett, dette er bare noen egenskaper som kan testes da, og så må man ut fra det i en større helhetsvurdering og da vurdere om pasienten er samtykkekompetent eller ei. Og disse testene kommer som sagt Reidar Pedersen tilbake til senere. Denne ene ACE har blant annet han oversatt til norsk, og den kan gjennomføres på 5-10 minutter. Vi har lagt en link til den også i rundskrivet. Og det er jo ikke sånn veldig hokus pokus. Det er noen punkter der man skal krysse av evne til å forstå det medisinske problemet. Har pasienten det evne? Ja, usikker eller nei. Evne til å forstå foreslått behandling? Ja, usikker, nei. Så krysser man av, og så foretar man en oppsummering. Og er man i tvil, så er pasienten samtykkekompetent. Men er man ikke i tvil, så mangler han kompetanse. Så vi viser til denne. Og Reidar Pedersen kommer til å snakke mer om den etterpå. Og i rundskrivet vårt da, så har vi også oppstilt noen spørsmål som nettopp vil kunne belyse disse evne av typen sånn, da bør man jo unngå ja og nei spørsmål til pasienten, men spør meg sånn, hva tenker du om din situasjon? Hva er det du trenger? Hva, har du noen problemer? Eller er alt greit? Og så har vi i rundskrivet, håper jeg, nær sagt dessverre, måtte oppstille noen misforståelser. Vi har jo hatt en høringsrunde på akkurat på denne delen av rundskrivet, så har vi jo involvert relevante fagmiljøer, blant annet dere da, og brukerorganisasjoner til å komme med innspill til samtykkerundskrivet. Og da var det noen som mente at disse misforståelsene, de hadde tiden løpt fra. De kunne vi ta ut, det var ikke nødvendig. Samtidig så sa Mental Helse og Likestilling og Diskrimineringsombudet at det var veldig fint at vi hadde disse inne, for det trodde de var nødvendig. Så da valgte vi å la de stå fremdeles. Og det er jo misforståelser da, av typen. Pasienter som ikke følger legens råd har redusert samtykkekompetanse. Pasienter som er tvangsinnlagt eller demente mangler det. Mangler den om noe, så mangler den om alt, og har du diagnosen schizofreni, så mangler du det. Så de står der fremdeles som skrekkeksempler på at ikke foretar kjappe konklusjoner basert på dette.
I forhold til den praktiske gjennomføringen da, av denne samtalen som faglig ansvarlig skal ha med pasienten for å vurdere samtykkekompetanse, så kan jo de beslutningene som faglig ansvarlig skal ta med fordel kvalitetssikret ved en tverrfaglig vurdering i team, står det i lovforarbeidene. Men samtidig så er det jo et krav om at vedtak om tvungen observasjon og tvunget psykisk helsevern skal treffes innen 24 timer. Så da vil jo det begrense noe der på hvor tverrfaglig kanskje man får til alltid å jobbe. For ikke å snakke om legevakten og fastlegen som også nå må vurdere når de skal henvise eventuelt til tvang, om de vurderer at det ser ut at det er sannsynlig at pasienten mangler samtykkekompetanse. Der skal det jo gå enda raskere for seg. På systemnivå derimot så har man bedre tid, og da må, bør jo dere ved vurdering av samtykkekompetanse, altså dere bør tematisere det for eksempel i interne fagmøter, refleksjonsgrupper og i drøftinger med kliniske etikkkomiteer. Den praktiske gjennomføringen, dette blir jo altså en personlig undersøkelse og samtale da med pasienten, og pasientens forutsetninger for å kunne samtykke må optimaliseres. Det fremgår av pasient- og brukerrettighetslovens paragraf 4-3, at det er et krav om at helsepersonell legger forholdet best mulig til rette, prøver å lage en trygg situasjon da, og ser hen til pasientens forutsetninger og legger til rette for å kunne få et samtykke, og pasienten må få god og tilpasset informasjon, det må man ta seg nok tid til, og informasjonen må gis på best mulig måte da, til pasienten. Og ikke bare da, den informasjonen som man får gjennom å kommunisere og snakke med pasienten, men man kan også få informasjon fra andre som er relevant i kompetansevurderingen. Vi vet jo at nærmeste pårørende har en rett til å uttale seg, før vedtak om tvungen observasjon og tvunget psykisk helsevern. Og de kan da bidra med viktige komparentopplysninger knyttet til pasientens sykdomshistorie, som kan være relevant i vurderingen. Og så er det jo sånn så vi at nå skal annet kvalifisert helsepersonell også inn i vurderingen av tvangsbehandling, og denne også vil jo da kunne bidra til et bredere grunnlag for kompetansevurderingen. Også disse tidligere evalueringene av tvang, da spesielt i forhold til tvangsmedisinering, vil kunne hjelpe behandler i vurderingen. Og for pasienter med gjentatte innleggelser så bør det absolutt utarbeides en kriseplan i en god periode da pasienten beskriver hva vedkommende ønsker om han eller hun igjen skulle bli syk. Og vi fikk et eksempel fra Hvite Ørn var det vel på hva som kan stå i en slik plan. Han sa, jeg skal legges inn på tvang når jeg blir så manisk eller forvirret at jeg mister samtykkekompetansen, men jeg skal ikke behandles med antipsykotika. Det jeg trenger er en trygg plass å være hvor jeg får regelmessige måltider og hjelp til å finne tilbake til indre ro. Og selv om en sånn forhåndserklæring i en kriseplan da ikke vil være bindende for helsepersonell, så vil det jo kunne gi nyttig informasjon for vurderingen av samtykkekompetanse. For vurderingen av hvem er det, hva er denne pasienten egentlig vil? Hva vil han når han er frisk? Pasientens historikk er også relevant i samtykkekompetansevurderingene. En pasient som har erfaring med hvordan et konkret legemiddel virker, vil lettere ha kompetanse. Både til å si ja og nei, enn da det kanskje er snakk om et nytt behandlingstiltak. Og så vet vi jo at for en del pasienter så har man jo mye historikk med gjentatte tilbakefall, hvor pasienten har avsluttet behandling og raskt igjen blitt psykotisk. Og da bør jo pasientens refleksjoner rundt disse tidligere episodene være veldig relevant i vurderingen av samtykkekompetansen. Er det ingen forståelse om årsakssammenheng eller at sykdommene har en komponent i disse gjentatte forverringene? Eller er det det, men pasienten sier at ja da, det får så være, men jeg velger det likevel. Det er relevant. Psykiske helsevernet har ikke vært så flinke å vurdere samtykkekompetanse, men sykdomsinnsikt, det er dere opptatt av. Det ser vi. Og hvordan blir forholdet da mellom samtykkekompetanse og sykdomsinnsikt? For vi vet jo at redusert sykdomsinnsikt, det kan være en følge av en del av de alvorlige psykiske lidelsene.
Redusert sykdomsinnsikt er imidlertid ikke ensbetydende med manglende samtykkekompetanse. En pasient kan ha samtykkekompetanse selv om vedkommende har mangelfull sykdomsinnsikt. Men en pasient som overhodet ikke har noe grad av sykdomsinnsikt, ikke erkjenner noe hjelpebehov, ikke noe trøbbel som utspringer fra han selv, vil sjelden vurderes å ha samtykkekompetanse. Så må vi huske at skepsis til diagnoser og legemidler kan være velbegrunnet og referere seg til manglende virkning og bivirkning, og ikke til mangelfull sykdomsinnsikt. Så til slutt, hvor hyppig bør samtykkekompetanse vurderes? Det vet vi at det er mange av dere som lurer på. For samtykkekompetanse kan være raskt skiftende, kommer Toril tilbake til etterpå. Og ved manglende samtykkekompetanse ved starten av et behandlingsforløp, så vil denne ofte gradvis gjenvinnes som følge av den behandlingen som gis. Og som en konsekvens så må det jo gjøres løpende vurderinger. Det sies jo også i paragraf 3-7 første ledd at faglig ansvarlig fortløpende skal vurdere om vilkårene for tvunget vern er oppfylt. Og i praksis tenker vi så vil det foreligge naturlige stopp og startpunkter i et behandlingsforløp hvor samtykkevurdering naturlig vil høre inn. Det vesentlige er jo at det vurderes på tidspunkter der dere har grunn til å tro at pasientens tilstand eller fungering synes endret. Altså ved rus så vil man jo da i start, som kanskje i ferd med å ebbe ut, så vil man jo måtte vurdere det hyppigere enn i andre tilfeller. Så det henger jo sammen med når man tenker at pasientens tilstand naturlig vil bli bedre. Ved oppstart av antipsykotika så kan det skje ganske raskt, skal vi høre Toril og si mer om etterpå. Den skal i hvert fall vurderes, vet vi, når det fattes vedtak om tvungen observasjon, tvungen psykisk helsevern og tvungen behandling. Og også da ved 3 måneders kontroller og i forbindelse med søknad om 1 års forlengelser. Eller hvis pasienten påklager vedtak om tvang og dere må skrive en skriftlig redegjørelse til kontrollkommisjonen, så må det jo vurderes. Ja, da tror jeg er ferdig med min del, så da takker jeg for meg. Tusen takk, Marin, for veldig mye og god nyttig, helt sikkert informasjon om dette vilkåret. Da vil jeg bare si at det er lagt paller, hørte jeg, av rettssikkerhetsbrosjyren på ulike språk, alle mulige språk, ute til venstre, som dere kan bare forsyne dere med, for å på en måte vite om Mathins og eventuelt bestille mer av. Og så er det nå 30 minutters pause, og hvis dere går ut til høyre, til mingleområdet, så vil det være å få en lett lunsj der. Og så ses vi her igjen 12:30.
fortsetter vi med dette vilkåret om manglende samtykkekompetanse for å benytte tvang. Og nå det seniorrådgiver og psykiater Toril Torjussen Hovdal som skal på en måte gi dette et litt mer sånn praktisk preg i forhold til spesielt dette med alvorlig sinnslidelse og vurderingen av samtykkekompetanse i forhold til det. Vær så god. Takk skal du ha. Ja, jeg psykiater og jeg jobber her i helsedirektoratet, har selv klinisk erfaring fra blant annet sikkerhetsavdeling og allmennpsykiatrisk poliklinikk, og har også fått jobbe en del med skjæringspunkter mellom alvorlig somatikk og alvorlig psykiatri, med blant annet det med alvorlig spiseforstyrrelse. Så jeg forstår også fagpersoner som nå kjenner på kanskje på en bekymring eller uro for hva vil denne endringen i loven medføre. Det er jo sånn også at vi får innspill på det etterpå at blir dette nå en mer ressurskrevende situasjon der du skal vurdere samtykkekompetanse? Blir det mer komplekst? Bruker mer tid på dette? Hva vil det føre til? Som Vårin sa, så har vi også hatt en del innspill på nettopp denne delen av rundskrivet. Vil det kunne føre til at han drar mer i det med farevilkåret? Vil det føre til økt tvang? Vil det føre til mindre tvang? Men det grunnleggende er jo, som Vårin også sa, det at det kan oppleves som en vanskelig balansegang. Samtidig så er det jo nettopp det med i forhold til selvbestemmelse som man må holde oppe. Så tenker jeg også som fagperson er jo også at det er noe grunnleggende med det også å vurdere og høre og snakke med pasienten i forhold til forstår du hva jeg som da din behandler eller som lege har å tilby av behandling. For meg så er det jo veldig grunnleggende når jeg da har en pasient i samtale at den faktisk forstår hva vi egentlig deler eller hva vi ønsker oss å oppnå. Jeg har også ledet i arbeidsgruppa nå som skal utarbeide nasjonale normgivende forløp knyttet til utredning, det som nå kalles pakkeforløp for psykisk helse og rus. Og det er en enighet det om at det er jo det man må starte med når en pasient blir henvist eller kommer for samtale, det er jo nettopp å kartlegge både motivasjon, høre med pasienten, hva tenker du om din tilstand, hva vet du om hvorfor du er her, hva ønsker du, hva er viktig for deg. Så det er noe grunnleggende her i det som nettopp vurdering av samtykkekompetanse. Hvis jeg som lege skal gi helsehjelp, så må jeg jo vite at den som mottar den helsehjelpen har forstått hva det innebærer og er enige om det, og at vi også har diskutert ulike behandlingsalternativer. Så er det også i forhold til det med hjelp til å vurdere samtykkekompetanse, og da vil jeg også igjen fremheve det som Våre nevnte, og som Reidar Pedersen nå kommer nok tilbake til, det er nettopp det med farve, altså den huskregelen. Det med å forstå hvilke helsehjelp han yter, igjen, altså jeg som behandler, forstår den jeg snakker med, at jeg er lege, at jeg faktisk gir behandling for en psykisk lidelse eller psykiske problemer. Og noen ganger så er det jo helt åpenbart at den forstår det, den er vel innforstått med hvorfor han er der. Men noen ganger så kan det jo også være helt åpenbart at han ikke skjønner det. Tenker han at jeg er fra FBI eller at jeg kommer fra månen, så må jeg jo tenke når jeg skal vurdere de neste evnene, er at da er det vanskelig å diskutere hvilke behandlingsalternativer, om man skjønner konsekvensene av det. Men det er viktig, som Vårin sa, også, at disse her ulike evnene, eller områdene for evnene han skal vurdere, er at han ikke bare tar den ene og så utelukker den andre. Det er igjen den konkrete og individuelle vurderingen han må gjøre i en sånn situasjon. I utgangspunktet så er det med samtykkekompetanse diagnoseuavhengig, men vi vet også samtidig at det er noen lidelser som man i større grad vil kunne se at samtykkekompetansen kan mangle for en periode. Og nå skal jeg trekke dere litt gjennom det som vi viser til rundskrivet. Vi har valgt å ta frem noen momenter som kan påvirke den vurderingen av samtykkekompetanse. Så skal jeg bare lede litt gjennom det vi skriver der, og så etterpå så skal vi da ha en case som belyser kanskje noe av den utfordringen fagpersoner vil stå i når han skal vurdere om en pasient er samtykkekompetent eller ikke. Som sagt, noen ganger så er det åpenbart at han er det, noen ganger er det åpenbart at han ikke er det, men så vet han også at det her kan det også bli en del utfordringer. Hvordan vurderer han det, og hva er konklusjonen? Det er sånn at det da mange med alvorlige psykiske lidelser kan ha et høyt funksjonsnivå og leve godt med sine utfordringer og sin sykdom, mens andre kan ha da et stort funksjonstap.
Og som jeg har sagt, så ved en vurdering av samtykkekompetanse, så er det da viktig at det skal vurderes ut fra den aktuelle situasjonen og den konkrete helsehjelpen som man skal yte som helsepersonell, enten som i kraft av bare kun som behandler, eller som en del av mer miljøterapi og den behandlingen en avdeling skal tilby. Det er viktig å se til fra erfaringer fra tidligere, hvilke erfaringer er det både pasienten presenterer, og hvilke erfaringer kan han også hente fra journal eller fra andre instanser, for eksempel komparenter pårørende. Så vet han også at det er andre forhold som kan påvirke samtykkekompetansen i forhold til det med sykdomsfase, det med grad av symptomtrykk, rusmiddelbruk, det med legemiddelbruk og samtidig tilstand eller komodige tilstand. Så jeg skal si litt om det, og vi sier noe om det i rundskrivet. Og det er ikke sånn at det, de momentene, eller de områdene vi trekker frem i rundskrivet, at det er en sånn tømmelig liste, at det ikke finnes flere. Det vet han jo, vi som vurderer og står i den vurderingen, vet at det her er det mange forhold som vi kan påvirke, men vi ønsker å løfte frem noen av det. De fleste pasienter med alvorlig psykisk lidelse vil være samtykkekompetente eller vil ha sin samtykkekompetanse i behold det meste av tiden. Men for noen så kan også sykdomsforløpet være fluktuerende eller svingende og utvikle seg i ulike faser. Vi vet at symptomer kan øke når en kan minske i ulik grad, og en kan være avhengig av ulike faktorer, blant annet det med opplevd stressnivå. Men igjen, de fleste vil for det meste av tiden ha samtykkekompetanse i behold ved alvorlig psykisk lidelser. Samtidig så vet han da at det kan være perioder hvor samtykkekompetansen kan mangle eller være borte. Og for eksempel ved en akutt episode med uttalte psykosesymptomer, så vet han også at symptomene i seg selv vil være så omfattet at det vil påvirke da realitetsoppfattelsen, at han har da en stor realitetsbrist. Som vil kunne medføre det at den samtykkekompetansen bortfaller for en periode. Det er da viktig at behandleren vurderer hvilken sykdomsfase pasienten er i, og opp mot den behandlingen som man også da yter. For eksempel så, i en akutt fase da, så kan symptomene være så uttalte at den da, som jeg nevnte også, at pasienten ikke vet helt hvor han er, eller hvem han er, både hvem han er, men hvem vi som skal yte helsehjelp også er. Samtidig så er det jo også at vi yter en behandling, det er jo derfor han er der, som også har hensikt nettopp avdempe symptomene, bedre funksjonsnivå og føre til at han kommer ut av den situasjonen, den aktuelle situasjonen. Så er spørsmålet også da, i forhold til de symptomene, hvordan påvirker da de evnen til å... Skal vi se... Hvordan påvirker da symptomene evnen til å ta til seg informasjonen om den helsehjelpen som man vurderer at pasienten er i behov av? Hvordan er evnen til å bearbeide denne informasjonen for pasienten? Hvordan kan han relatere den til seg selv? Og hvordan kan han da formidle et valg? Hvor sterke symptomene kan også da være avgjørende i forhold til om man vurderer og at samtykkekompetansen er i behold, er omfangende, og hvordan det påvirker pasientens handlingsmønster. Jeg kan ha en pasient som jeg sitter i en samtale med, og pasienten kan være tydelig preget og plaget av for eksempel hørselshallusinasjoner, kan også enda snakke med disse stemmene, men samtidig så kan pasienten være godt innforstått med at jeg er psykiater. Det vi snakker om, det er utgangspunktet at han har behov for behandling av disse stemmene, disse plagene som han har. Vi kan være uenige om diagnose. Jeg kan tenke at dette er en psykoselidelse. Pasienten kan tenke at nei, dette skyldes stress som har ført at jeg har blitt deprimert, og så har disse stemmene, som jeg kanskje alltid har hatt, så lenge jeg husker, har blitt sterkere. Så vi kan være uenige om diagnosen, samtidig så er vi enige om at det er en utfordring dette, han er i behov av hjelp. På den andre siden så er det jo da at hvis pasienten da tenker at jeg er fra FBI eller fra månen, så har vi kanskje et dårlig utgangspunkt for å diskutere videre hvilke behandling eller hva han er i behov av. Og så kan det også være at at han også handler på de symptomene, det er at han også, handlingsmønstret påvirkes, og oppfatter for eksempel at jeg har tenkt å forgifte denne herre, eller at han agerer og går, agerer på sine symptomer da.
Så det vil også være avgjørende i forhold til om man samtykkekompetent. Man må ha disse forholdene med seg når man gjør den vurderingen. Så vet han også at det er andre ytre og indre forhold også, som kan påvirke om man samtykkekompetent. For eksempel det med akutte situasjoner med stress eller krisesituasjoner, at det kan påvirke her og nå. Det samme også med manglende søvn og det med somatisk sykdommer og det med smerter. Og i den forbindelse så viser i rundskrivet til kravet om at helsepersonell skal legge til rette på best mulig måte for at pasienten selv kan samtykke til helsehjelp. Og her er det jo også viktig å understreke det igjen med utredning, hvor viktig det er å gjøre en god utredning sammen med pasienten, tenke om det er andre diagnoser som kan gi det symptombildet, eller finnes det også andre samtidige sykdommer som påvirker situasjonen her og nå. Så i rundskrivet så sier vi også noe om alvorlig spiseforstyrrelse, hvor han ser at det er særlig evnen til å anerkjenne informasjonen i sin egen situasjon, spesielt i forhold til egen lidelse og mulige konsekvenser av de ulike behandlingsalternativene som mangler. I 2015 så var det en høyesterettsdom som sa noe om å vurdere med alvorlig svikt i evnen til å foreta en realistisk vurdering av egen kropps utseende, vekt og fungering, og vrangeforestillinger er så dominerende og styrende. Her igjen, den siste setningen viser de igjen også til nettopp handlingsmønstret, altså hvilke konsekvenser får de tankene og den oppfatningen som man har, hvordan påvirker det da adferden. Uttalelsen til høyesterett gjaldt da spørsmål om alvorlig sinnslidelse, men det er også relevant i forhold til en vurdering av samtykkekompetanse. Så har vi også fått noen innspill på det med ambivalens. Da. Hvordan er det når han er svinget, at han kan være ambivalent i forhold til den helsehjelpen som han tilbyr? Så vet han også det at ved noen tilstander, så vil jo, der han kanskje har stor ambivalens, så vil han ikke oppfylle hovedvilkåret. Men for noen tilstander, og kanskje særlig for det med alvorlig spiseforstyrrelse, så ser han at stor ambivalens er jo en del av sykdomsbildet. For meg som behandler, når jeg da står overfor en pasient som det skifter litt, så blir det jo avgjørende for meg å vite om det er det sånn at ambivalensen, eller det som uttrykkes, er at han ikke er sikker på om han ønsker å motta helsehjelp eller ikke, eller er det at det er mer varierende innsikt, altså skiftende sykdomsinnsikt, om han forstår faktisk at han er i behov av helsehjelp eller ikke. Når det gjelder det med alvorlig spiseforstyrrelse, så kan jo også unntakene for det med samtykkekompetanse også slå inn knyttet til det med fare for eget liv. Våre nevnte noe med noen misforståelser, som jeg håper at de fleste er enige om at det er litt sånn, det er en annen måte å tenke på, det er forhistorisk. Men noen av de misforståelsene har vært knyttet til det med kognitive evner og det med demens, for eksempel. For ved en alvorlig psykisk lidelse så kan man ha kognitive vansker, men det er samtidig da viktig å vite at dette ikke er en isolert grunn til at man kan ha manglende samtykkekompetanse. Kognitive vansker kommer vanligvis til uttrykk som problemer med å ta inn og bearbeide informasjon om omverdenen, men det er ikke det samme som nedsatt evnenivå eller intelligens. Samtidig så vet han at kognitive vansker kan påvirke evnen til å forstå og resonere, og det kan påvirke i så stor grad at han kommer til den konklusjonen at samtykkekompetanse mangler. Samtidig så vet vi at kognitive vansker kan også dekke over faktisk samtykkekompetanse, for eksempel svake verbale evner. Så her er det igjen viktig å både tilrettelegge for at han får en god vurdering, og at pasienten legges til rette for at pasienten kan få ta et godt valg i forhold til den helsehjelpen som han yter, og at han nå kan få uttrykket sine valg. Så sier vi noe i rundskrivet også litt om demens og alvorlig psykisk lidelse, for her vet han da at det er flere forhold som kan påvirke samtykkekompetansen. Han kan mangle samtykkekompetanse både på grunn av den kognitive svikten i seg selv, eller så kan det også på grunn av symptomer med alvorlig psykisk lidelse.
så vet han at ved noen demenstilstander så kan han også ha en fluktuerende kognitiv svikt, og dette kan også svinge i løpet av en dag. Så det må også legges inn i vurderingen og tas i betraktning og vurdere om pasienten er samtykkekompetent eller ikke. Så kan han også ha være samtykkekompetent i forhold til noen form for helsehjelp. For eksempel hvis han da har synshallusinasjoner, så kan han være samtykkekompetent i forhold til å ta imot legemidler mot synshallusinasjoner. Så kan han da kanskje ikke være samtykkekompetent på andre områder som krever, altså som er mer sammensatt og komplisert. Så for denne gruppa med pasienter som både har en demens og en alvorlig psykisk lidelse, så er det igjen viktig å tilrettelegge og det å bruke god tid i vurdering av samtykkekompetanse. Så vet han at legemidler, utgangspunktet er jo at legemidlene skal ha god effekt på symptomer. Og det er jo derfor han starter, og behandling er jo fordi at symptomene skal, at han skal få hjelp med symptomene, og helst bli symptomfri, og at han også skal bedre funksjonen. Sånn at ved oppstart av behandlingen, så vil han nå forvente, hvis han da har vurdert at samtykkekompetanse mangler, så vil han nå forvente at ved oppstart med behandling med legemidler, så vil også samtykkekompetansen gjenvinnes. Dette vil også da være litt avhengig av det individuelle variasjon i forhold til når han kan forvente den effekten, så er det jo avhengig av hvilken dose og for eksempel hvilken administrasjonsform. Får han tabletter eller får han depot i forhold til når han kan forvente effekt? Og her så har vi også noen retningslinjer for psykoselidelser som også sier noe om dette. Igjen så må det da gjøres en individuell vurdering, og det bør også gjøres da en vurdering opp mot effekt og bivirkninger av legemidler. For han vet også at samtidig så kan en rekke legemidler føre til å redusere den kognitive funksjonen, som igjen kan påvirke samtykkekompetanse. Dette vil gjelde legemidler som for eksempel som er mer en akutt, som man bruker i en akutt situasjon, mer med beroligende, sederende og bedøvende. Men det gjelder også da legemidler som man også bruker i behandling av den psykiske lidelse, for eksempel antipsykotika. Så dersom sånn bruk kan medføre redusert samtykkekompetansen, så må det jo vurderes om den ønskede effekt av legemiddelbruken kan oppnås ved en annen behandling. Og vi vet at det er en del som opplever nettopp bivirkninger i form av sedasjon, affektavflatning og likegyldighet. Og hvis det da fører til redusert samtykkekompetanse, og at den da gjør en vurdering at det mangler samtykkekompetanse, så opprettholder han det tiltaket som kanskje er med på å påvirke og redusere samtykkekompetanse, så er det veldig uheldig, og det skal jo ikke forekomme. Så igjen, det med å gjøre en individuell og fortløpende vurdering sammen med vurdering av effekt og eventuelle bivirkninger er helt sentralt ved bruk av legemidler. Det gikk litt for fort. Så sier vi noe helt kort om rusmiddelpåvirkning i rundskrivet. I en akutt fase med rusutløst psykose så kan det gi en manglende samtykkekompetanse. Samtidig så vet han at dersom det ikke foreligger en underliggende primærpsykose, så vil symptomene ofte være kortvarige, og pasienten vil også gjenvinne samtykkekompetansen relativt raskt. Og som, som ble nevnt tidligere, også, så er jo da undersøkelsestiden også nå utvidet fra 3 til 5 dager. Og det er da bakgrunnen for denne forlengelsen er jo også å kunne forhindre unødig oppstart av legemiddelbehandling. For eksempel der det foreligger en rusutløst psykose, som etter noen dager uansett går over og at samtykkekompetansen gjenopprettes. Det var litt kort om ulike momenter som vi nå omtaler i rundskrivet. Og som sagt, noen ganger så er det åpenbart at samtykkekompetanse foreligger, og noen ganger er det det motsatte. Men vi vet jo også det at det er kanskje ikke så enkelt, i mange tilfeller så er det ikke så enkelt. Så vi har bedt et fagmiljø å komme med case på nettopp det at en situasjon der det er vanskelig å vurdere og hva må ligge til grunn for den vurderingen. Så vi har fått en case som vi har bearbeidet litt, men som vi tenkte vi skulle presentere for dere, og som vi ønsker også at dere skal diskutere litt med sidemannen for de som sitter i salen her. Og så skal vi drøfte det litt i etterkant. Så dette er en reell case, og
Skal vi se. Nå skal dere nå få utdelt det, så dere har det foran dere. Skal vi se, da må jeg bare, jeg har ikke skjerm foran her, så jeg skal bare lese det opp, og så tar vi noen minutter etterpå. Hvordan ønsker at dere skal vurdere eller tenke litt gjennom om det foreligger, om pasienten her har samtykkekompetanse, eller om han ikke har det, eller om han trenger ytterligere opplysninger, og i så fall hvilke opplysninger han trenger for å kunne gjøre en god vurdering av det. Dette er en 53 år gammel mann. Han har diagnosen paranoid schizofreni. Han bor i kommunal bolig. Han er uføretrygdet. Han har hjelpeverge knyttet til økonomi. Han har liten grad av egenomsorg, men og noe kontakt med pårørende. Av tidlig sykehistorie, debut av symptomer da han var 24 år gammel. Han har langvarig rusmiddelbruk. Symptombildet preget av omfattende vrangforestillinger og periodevis hørselshallusinasjoner. Han har hatt vekslende oppfølging mellom poliklinisk oppfølging på tvang uten døgn og innleggelse på tvang med døgn. Ved fravær av antipsykotika så forverres tilstanden raskt innenfor 2-3 måneder. Det er gjort en voldsrisiko eller en vurdering av det. I perioder med forverring opptrer pasienten mer agitert, tidvis truende og sterkt preget av sine hallusinatoriske opplevelser. Men det foreligger ingen vurdering som konkluderer med økt farlighet eller risiko for voldsutøvelse. Han ble nå utskrevet for 6 måneder siden etter innleggelse på tvang i 3 måneder. Han har oppfølging på tvang uten døgnopphold og mottar nå antipsykotika med depot. På tross av sine symptomer og periodevise forverringer, så samarbeider han nå om behandling og oppfølging, og han har takket ja til 2 korte innleggelser ved åpen DPS-sengepost. Han motsetter seg ikke medisinering med depot, og det er ikke vurdert behov for vedtak om tvungen medisinering. På spørsmålet om han trenger hjelp, og i tilfelle hva, så sier han at han trenger et bedre sted å bo på grunn av mye bråk og plagsomme naboer som er ute etter ham. På spørsmålet om han tror behandlingen vil hjelpe ham, sier han at han ikke er alvorlig syk. Han ønsker likevel hjelp med de plagsomme naboene og stemmene fra naboleiligheten som plager ham. Og han trenger et trygt sted å være når det blir vanskelig. På spørsmål om hva han tror han vil skje hvis det tvungne vernet opphører, sier han at han da vil få friheten tilbake, og at han vil kunne leve et liv utenfor psykiatrien når han vil det. På spørsmål om hva han tenker om de gangene han tidligere hatt behov for innleggelse, sier han at det var da godt å få en seng å hvile i og god mat, og at han om nødvendig vil gjenta det. Han sier at årsaken til innleggelsen var stress og trøbbel med andre. Han synes ikke at han blir bedre av medisinen, derimot tjukk og trøtt. Så nå kan dere 5-10 minutter drøfte litt med sidemannen eller tenke gjennom selv. Er pasienten samtykkekompetent eller ikke?
Ja, ok. Her går praten fritt, det er bra. Nå er vi veldig spent. Her finnes det jo argumenter både for og imot, antagelig. Har dere funnet noen av de? Noen momenter som taler for henholdsvis det ene eller det andre? Er det noen som tør å rekke opp hånden og dele litt? Eller må jeg si navn, Siren? Siren, hva tenker du? Nei, jeg tenker at det var lettere at du spør om for og imot. Det er jo sånn, sånn som vi snakker om det da, så snakker vi om at han anerkjenner ikke at han er syk. Sånn som jeg leser denne historien. Men han forstår på en måte nok så mye og tar jo imot. Dette høres ut til å være en hyggelig voksen mann som jeg kunne samarbeide med i mange år og tenkt at nå har vi det nok så bra sammen, ville jeg tenkt som kliniker. Og vi er kommet i en rytme hvor det er mye han kan tenke seg og opplever å ha nytte, kommer til frivillig opphold på DPS-et. Og sånn sett virker å være lite preget av det å være psykotisk i det der kliniske fortellingen om han, sånn som jeg hører det. Så på den måten er det liksom litt sånn, ok, han forstår jo en god del av sin egen livssituasjon, og han synes det er hyggelig å komme til DPS, han er fint å ta imot litt hjelp. Men han synes ikke medisinen, han synes ikke han blir bedre av medisinen. Det var en litt rar setning, synes jeg, fordi han i utgangspunktet ikke tenkte at han var syk, sånn som det ble fortalt her. Så selve det begrepet at det var noe han skulle bli bedre av, var litt, liksom, hang ikke helt sammen med at han, sånn som jeg leste det, egentlig ikke anerkjente det. Han la det utenfor hos andre, selv om vi også snakket litt om at vi kanskje trengte litt mer informasjon, for det var jo litt sånn det der de naboene, og om de faktisk plagde han en del, og hva han egentlig hørte og ikke hørte. Og hva som var eventuelt, altså, hva var reelt av det, av den bosituasjonen og det han strevde med, som kanskje vi også skulle anerkjenne noe mer av. Så ja, dette er bare noen av de avveiningene uten at jeg helt konkluderer i den omgang da. Ja, for som dere ser, og som Siren sier, så mottar han jo, altså det står i andre avsnitt, siste setning, motsetter seg ikke medisinering med depo, ikke vurdert behov for vedtak om tvungen medisinering. I det så ligger at man vurderer han jo da samtykke kompetent til å motta behandling. Så da har man jo nesten allerede foretatt et valg. Det må dere være litt obs på. At det er vanskelig å si at han mangler samtykkekompetanse, så vi må ha han på TUD. Men han samtykker til medisinering, og han samtykker til frivillige innleggelser på åpen døgnpost på DPS. Da skurrer det litt. Ja. Jeg er helt enig i det min kollega sa her. Dom Pelleikis heter jeg fra Ahus. Men det viktige her, så på den måten, ut fra det jeg har lært av dere i dag, så vil jeg si at han er samtykkekompetent, forutsatt at farlighetsvurderingen er nøye gjennomgått. Men HCR20, som er ikke tilbake i tid, men gjort nå, og at vi da får tilstrekkelig informasjon om hvordan har han vært trøblete i samhandling med andre tidligere, med tanke på samfunnsvern, ikke sant? Og kan han være suicidal i en psykotisk tilstand? Så dette må vi vite. Men ellers, hvis det liksom er i orden, så vil jeg fra det jeg har lært i dag si at han er samtykkekompetent til å skulle vurdere dette. Men som psykiater så vil jeg selvfølgelig si, prøve å overtale han til jeg ble blå på at det finnes mange antipsykotika, og vi har i dag en full skuff med muligheter, også til medikamenter hvor du ikke blir tjukk. Okay. Og så kan vi jobbe litt med fysisk aktivitet og sånn. Ja, takk. Ok, bare det er du som blir blå, ikke hans.
Jeg helt enig med deg. Hvis jeg var faglig ansvarlig her, så ville jeg synes det var vanskelig. Det momenter som taler for at han har og at han ikke har. Men hvis jeg skulle konkludert med at han var kompetent, så ville jeg, akkurat som du, borret mer i fare. Hva er det med disse naboene? Han er rusmisbruker, han bor i en kommunal blokk. Det er mye tull. Kanskje de er ute etter han penger, etc. Eller er det paranoia som kan blomstre opp når han slutter, at han faktisk kan utgjøre en fare for de naboene? Det burde man utrede mer her. Ja. Jeg kunne egentlig tenke her at pasienten ikke er samtykkekompetent. Og kanskje nå i skjæringen mot strømmen. Fordi her er selvfølgelig det er tvilsom situasjon når vi snakker hvor pasient bor og hvor reell situasjon i hans bolig. Så komparente opplysning her er basic og beyond. Og vi totalt ikke satt ble en eneste ord i hele forelesningen, jeg beklager, at det gikk noe hus forbi meg, men komparente opplysning fortsatt basic og beyond i psykiatrien. Og jeg ser på dette som at det viktige innhente her komparente opplysning fra kommunalapparat rundt dette pasienten. Den andre, man kan absolutt bli i tvil her om pasienten er samtykkekompetent, og da diskutere videre med pasienten hva egentlig han mener med behandling. Er han forstår at tross han er uten døgn opphold, han er egentlig på tvang. Fordi her ser ut at pasienten har også ingen sykdominnsikt. Og her er man kommer med den spørsmål, har pasient sykdominnsikt, er pasient samtykkekompetent? Det var min bemerkning. Mm. Ja, for han har jo ikke en alvorlig psykisk lidelse, mener han. Samtidig så har han et opplevd hjelpebehov. Det er stress og det er ubehag, og han oppsøker DPS frivillig. Men fullkommen sykdomsinsikt har han langt fra. Ja, mycket av det som jag skulle säga blev sagt, men jag tänker också att det här patienten representerar ju mainstream av det som jag har jobbat med i många år. Det är alltså det är så mycket motsägelsefulla helt enkelt uppgaver som framgår där det ena slaktar det andra. Så jag brukar ju säga till patienter, jag vill ju ta mediciner, visst du inte bara ta bort tvång. Okej, jag säger, när du vill ta mediciner, varför tar du det? Det här är ju mediciner för psykos och för galfolk. Då blir de ganska ställt alltså. Och så jag prövar att upphäva det och ge dem den möjligheten då att pröva på frivillig några gånger för att ha tömt ut det. Men det visar sig att det inte funkar erfarenhetsmässigt. Här är det, efter de här lovändringarna som kommer, det blir ju massa sådana. Alltså när du inte har möjligheter med mycket resurser för att följa upp de här patienterna och ha utåträttad verksamhet, så blir det ju många av svängdörrspatienter i våra system. Hensikten är väldigt bra, men hur man genomför och implementerar det är väldigt tveksam till. Jag tror att vi kommer tillbaka till det gamla efter 10 eller 15 år. Jeg kan bare kommentere, for vi fikk en annen case også, der det var snakk om manisk psykose, eller mani med psykotiske symptomer, som også belyser noe av det du sier. Det er jo nettopp i det du skrives ut, da har du gjenvunnet samtykkekompetansen. Og så for noen så vil kanskje den forverringen da som skjer når en da ikke tar imot behandling, eller at en ønsker å fortsette videre. Så skjer forverringen ganske raskt. Etter 2-3 uker var det for denne, det som jeg fikk tilsendt. Og hva gjør han der? Og der kommer det igjen det med unntak. Det er jo ikke unntak lenger. Eller det er ikke unntak for det med fare for egen helse. Altså det med egen helse, det så det er også en problemstilling som vil være der, en utfordring i forhold til det, og det etiske som man kan kjenne på som behandler, da. At han må skrive ut, fordi at han er samtykkekompetent, han har tatt stilling til det, og så vet han kanskje selv også det, at det også kommer det en forverring. Da, jeg tror det, men jeg ser på klokken, og så ser jeg at Reidar Pedersen er kommet, og på klokken, så... Ja, vi har vært innom, dere var veldig flinke, dere fant det viktigste i casen vår, og ser at det er en
vippe. Det är en vippe-case rätt och slett, och vi kan ju säga att igår så förelade vi den för alla landets kontrollkommissioner och de delte sig omtrent på mitten. Någon mente väldigt starkt att han var helt uppenbart samtyckekompetent, andra mente väldigt starkt att han var uppenbart inte. Det, ja, och de som sent de med fick denna casen för det må ju säga att det är ju ett enkelt som dock säkert som har sagt känner det igen. Det var ju också juristerna med när vi fick detta så tänkte detta var igenkännligt. Och de har nog nog mer upplysningar än det vi hade så de har ju vurderat att han var samtyckekompetent med dagens lov alltså för 1 september så var han då vurderat vara samtyckekompetent men allikevel att villkoren för tvunget värn utan dygnopphåll var uppfyllt. Men det vill då ändras för ham från 1 september. Mm. Och det vi nog är eniga om där är att det hade varit fint att få lov att ställa någon spörsmål till. Och nu kommer vi, nu kommer Reidar Pedersen och ska snacka akkurat om det. Vilka spørsmål är det jag ska ställa? Tack för oss. Ja, tusen tack till Vårin och Toril och till er alla som ju självklart visar att detta här är vanskligt och att det är viktigt att ha nok faktum och göra konkreta värderingar lite sån systematiskt genom för att avdäcka vad som förstås och hur det tänkes. Til å hjelpe oss til å hjelpe dere videre med det, så har vi nå et siste innlegg og vært så heldige å få besøk av Reidar Pedersen, som er professor 2 ved Senter for medisinsk etikk, og er både lege og filosof, og har jobbet lenge med spørsmål som er relevant for disse lovendringene, og også dette med samtykkekompetanse spesielt, og også sett på da verktøy for beslutningsstøtte. Så da gir jeg ordet til deg. Vær så god. Ja, takk. Hører dere meg på den mikrofonen? Ja. Er det mulig å få opp presentasjonen på den skjermen her? Nei, det går ikke. Ok, da stiller jeg meg bort her, så jeg kan se litt på hva dere ser på tavla. Ja, du sa jeg hadde jobbet lenge med dette temaet her. Jeg har jobbet mye med etikk i helsetjenesten, og ja, pasientens selvbestemmelse, informert samtykke, men egentlig bare litt med dette med vurdering av samtykkekompetanse. Så det har vært en sånn hobby, vil jeg si, på siden. Og til slutt, så skal jeg, altså det er noe av min bekymring, at dere inviterer meg hit for å si noe om dette. Og det tror jeg er et uttrykk for hva ståa er i helsetjenesten i dag. Og jeg ville vel kanskje vært, hadde jeg vært ansatt, så ville jeg vært litt bekymret, for nå skal dere forvalte et nytt kriterium, som ikke så mange er godt lært opp i å bruke. Hadde jeg vært pasient, så ville jeg vært enda mer bekymret for rettssikkerheten. Og dette er alvor. Og sånn at vi har en jobb å gjøre i forhold til utdanninger, etter- og videreutdanning og kvalitetssikring i tjenesten og forskning. Så ja, her er det mange som har en jobb å gjøre. Vel, det jeg skal si litt om, det er forskning på og verktøy for vurdering av samtykkekompetanse. Hva vet vi basert og den forskningen som finnes, om pasienter innen psykisk helse sin samtykkekompetanse. Og bare si det med en gang, at samtykkekompetanse må vurderes konkret, det har dere sikkert vært innom allerede, men det er vanskelig å snakke om dette temaet uten å begynne å snakke om samtykkekompetanse, uten å ta det forbeholdet. Men bare sånn, uansett hva jeg sier, så er det konkret i forhold til en gitt beslutning som skal tas. Vel, for å komme sånn noenlunde riktig inn i dette, så tror jeg det er lurt å starte i hvert fall ett steg tilbake og si at dette her med selvbestemmelse har blitt mye viktigere i tjenesten de siste 10 årene. I samfunnet i det hele tatt. Og måten det er operasjonalisert på i lovverket og etikken, altså profesjonsetikken, det er gjennom det informerte samtykket. Og hva skal til da for å få til et gyldig samtykke? Jo, det må være informasjon, det må være samtykkekompetanse, og det må være frivillighet. Og alt dette kan være ganske komplisert. Og det skal håndteres raskt, og ja, i det hele tatt. Og før det, altså det er jo ikke slik at pasienten gis en rett til å kreve hva som helst, så er det helsepersonell som må ramme inn, altså hva er faglig forsvarlig omsorgsfull hjelp. Så det er liksom startpunktet. Innenfor det, så kan pasienten som hovedregel si ja eller nei. Loven har en paragraf, den tror jeg dere har vært innom, paragraf 4-3 om å vurdere samtykkekompetanse.
Og hvis dere leser den nøye, så ser dere at samtykkekompetanse kan bety i hvert fall to ting. Og den første betydningen er den enkleste. Det er en aldersgrense, som hovedregel er 16 år for å være helserettslig myndig. Det er en sånn glidende overgang opp og ned på spesielle ting, men hovedregelen er 16 år. Det er enkelt. Den neste, det er en skjønnsmessig vurdering for de som er over 16 år. Utgangspunktet er at alle over 16 år er samtykkekompetente, så hvis noe annet skal gjelde, så må det være bevisbyrden på de som da mener det. Og da står det at samtykkekompetansen kan bortfalle helt eller delvis dersom pasienten på grunn av fysiske eller psykiske forstyrrelser, senil demens eller psykisk utviklingshemming åpenbart ikke er i stand til å forstå hva samtykke omfatter. Og så står det at det er den som yter helsehjelp som avgjør om pasienten mangler kompetanse til å samtykke etter annet ledd. Og det betyr i praksis, i hvert fall for vedtaket til psykisk helsevernloven, den som er faglig ansvarlig for vedtaket, så vidt jeg har skjønt. Man finner ikke så mye veiledning i den teksten her, for de som skal vurdere samtykkekompetanse, fordi det som står da, altså fysisk, psykiske forstyrrelser og mer til, det omfatter jo det aller, aller meste. Så her er det det aller meste. Det som kanskje kan liksom ledes ut av dette er at problemet med å snakke norsk ikke er en kvalifisert grunn. Da må dere tilkalle tolk. Men bortsett fra, altså, det meste er omfattet her. Så egentlig den mest konkrete veiledningen, sånn som jeg ser det i den paragrafen her, det er hvem som har ansvaret, og så at det skal være åpenbart. Og det betyr at det skal mer til enn en sånn 50-50-vurdering. Det skal ganske mye til. For at er det i tvil, så er pasienten samtykkekompetent. Det skal komme selvbestemmelsen til gode. Det er vel den viktigste veiledningen en finner her. Men bortsett fra det, så har lovgiver overlatt veldig mye til den som skal fatte vedtak eller vurdere samtykkekompetansen. Det trengs ikke å fatte vedtak om samtykkekompetanse, det vet dere sikkert. Det er tvangsvedtaket det skal fattes vedtak om, mens dette her er en vurdering som skal gjøres og dokumenteres i journalen. Hvordan skal man da vurdere? Og der, i andre land, så har helseprofesjoner jobbet sammen med jurister og etikere for å utvikle en slags konsensus om hvordan en skal gjøre det. Til nå i Norge så har det ikke vært veldig mye sånn faglig eller tverrfaglig oppmerksomhet omkring dette. Så mye av det jeg skal si i dag, det er basert på arbeid og forskning som er gjort fra andre land, og særlig Nord-Amerika og England. Men først litt, hvorfor skal vi vurdere samtykkekompetanse? Nå er dere her i dag fordi det er kommet som et nytt kriterium det skal bli et nytt kriterium i psykisk helsevernloven. Men jeg tenker det er viktig å ta et steg tilbake. For den vurderingen, eller den paragraf 4-3 om å vurdere samtykkekompetanse, den har vært der helt siden pasientrettighetsloven kom. Og hvorfor har den vært der? Og har man brukt den til noe? Jo vel, det er sånn at allerede da i 2000 så kom det en bestemmelse som sa det at hvis pasienten mangler samtykkekompetanse og samarbeider, det er paragraf 4-6, så skjer det et eller annet med hvem som skal involveres og hvem som egentlig har beslutningsansvaret og hva pasientens rolle er. Og da heter det seg sånn at hvis pasienten mangler samtykkekompetanse og samarbeider, så er det ikke pasienten som skal samtykke lenger. Da blir mer av ansvaret for beslutningen overført til den som er faglig ansvarlig. Men for å sikre en god beslutning, best mulig, så skal nærmeste pårørende få medvirke. De skal ikke spørres hva de vil, men de skal få anledning til å si hva de vet om pasientens ønsker. Og for å kunne utøve den representasjonsrollen, så må de ha informasjon. Så i den type situasjoner så gjelder ikke taushetsplikten overfor pårørende. Og vi gjorde en sånn internrevisjon i et helseforetak etter
at man i 2007 presiserte at pasientrettighetsloven gjelder fullt ut også i psykisk helsevern. Ikke bare så langt den passer, men gjelder fullt ut. Og da fant vi at disse vurderingene knyttet til samtykkekompetanse, de var så å si fraværende, så lenge pasienten aksepterte innleggelse. Altså man tenkte ikke prinsipielt rundt behovet for å involvere nærmeste pårørende. Og så er det en annen del av den bestemmelsen, det er at i sånne situasjoner så skal man også samråde seg med annet helsepersonell. Og det er en kvalitetssikring av beslutningene. Og det var helt borte for de som var, hva skal vi si, som man hadde grunn til å tro kunne mangle samtykkekompetanse. Så de var da innlagt frivillig, og det virker som mange tenkte at er du innlagt frivillig, så har du avgitt samtykke, et gyldig samtykke for innleggelse. Så du skal også tenke på samtykkekompetanse i forhold til de som samarbeider. Vel, så hvorfor vurdere samtykkekompetanse? Jo, for å informere og inkludere pasienten på en riktig måte, involvere pårørende på en riktig måte, og inkludere kollegaer og annet helsepersonell på en riktig måte, og for å vite hvem som skal bestemme hva. I tillegg så er det altså noe av grunnen til at dette temaet samtykkekompetanse har blitt så aktuelt de siste årene, er denne kapittel 4a i pasientrettighetsloven, som kanskje noen av dere kjenner. Det er jo da, altså, gir mulighet til å bruke tvang for somatisk behandling. Og nå da sist med psykisk helsevern, endringene der. Så hva er noe samtykkekompetanse? Vi har vært innom det kan være en aldersgrense, og det kan være en skjønnsmessig vurdering av en evne til å ta en meningsfull beslutning på egne vegne. Og de verktøyene som finnes, de fokuserer gjerne på fire ting. Nå har jeg bare lyst til å si det at nå skal jeg si litt om sånne verktøy, men ofte så trenger man ikke dem. De er mest til en hjelp for å huske på hva skal man tenke på i de enkle situasjonene. Og så kan de brukes mer systematisk i tvilsituasjoner. Så de er ikke ment som, et sånt krav, men man kommer nok mye mer systematisk inn i tematikken hvis man bruker dette som knagger og hjelpespørsmål. Det er fire områder som gjerne går igjen. Det er ikke sånn i alle verktøy og alle land. Noen lovgivere i noen land har også tatt dette inn i lovgivningen sin. At det er disse to eller tre eller fire aspektene som skal vurderes. Det har vi ikke i Norge enda. Men det står noe om forståelse også i den norske lovteksten. Men det er også forståelse, det er informasjon som er relevant for beslutning, en konkret beslutning om helsehjelp. Og så er det å anerkjenne at det har noe med meg å gjøre. Og så er det å resonere rundt dette i en avveining av ulike alternativer. Og så er det evnen til å uttrykke et valg. Og det siste er ofte det enkleste å vurdere. Og det trenger ikke å være skriftlig, det trenger ikke å være et ja eller nei engang, men det må være et eller annet uttrykk for at man vil det ene eller det andre. Og for å huske så har jeg laget en sånn huskeregel, farv. Og det er også for å minne om at uansett hva dere bruker av verktøy eller hjelpemidler, så er det et element av skjønn. Ingen av disse verktøyene gir en cut-off eller fasitsvar, men det er en hjelp til en skjønnsutøvelse. Litt før vi går inn på de konkrete spørsmålene, så har jeg bare lyst til å si det finnes forskjellige måter å tenke omkring dette her med samtykkekompetanse, og jeg synes en sånn distinksjon som er nyttig, det er status, outcome and function. Og med status så tenker man da at samtykkekompetanse avhenger av pasientens diagnose. Noen kan tenke at er pasienten alvorlig sinnslidende eller en diagnose som passer der, så mangler pasienten samtykkekompetanse, eller er pasienten dement, så mangler samtykkekompetanse. Det er ganske stor enighet om at sånn bør man ikke tenke, men det er mange som tenker sånn. Outcome, det er sånn type, det er pasientens konklusjon eller mening som har betydning for samtykkekompetanse.
det er heller ikke så lurt. Altså det vil da typisk være hvis pasienten er uenig med behandler, så vil de da ofte mangle samtykkekompetanse. Men det er jo ofte da man begynner å tenke på samtykkekompetanse, sånn som det har vært i helsetjenesten til nå. Jeg mener at man også skal tenke på det i tilfeller hvor pasientene samarbeider. Men det siste tilnærmingen det er den funksjonelle, functional approach, som da legger vekt på altså, i hvilken grad er pasienten i stand til å ta en god beslutning ut fra egne mål og verdier. Det er ikke nødvendigvis den beslutningen helsepersonell vil tatt. Og det er jo hele poenget med det informerte samtykke og samtykkekompetansevurdering, det er å gi pasienten i hvert fall litt mer rom til å ta beslutninger også der behandlerne er uenige. Det må vurderes konkret, det kan svinge, og det er et ideal da å vurdere pasienten på sitt beste, og hvis mulig at det ikke haster så mye, så vent. Og er det forhold som kan avhjelpes? Er pasienten trøtt? Ja, det kan være mange ting, smertepåvirket. Og det forutsetter god informasjon på forhånd. Så det er ikke noen sånn kunnskapstest om pasienten ja, har skjønt det vi har skjønt, eller kan det vi kan. Så man må først få informasjon, og så snakke med pasienten om hvordan pasienten tenker omkring det. Noen mener at også konsistens bør være et kriterium for å være samtykkekompetent. Det er litt mer sånn, tja, ha. Det må nok være rom for å ombestemme seg. Det må det være. Men hvis pasienten hele tiden skifter mening, eller ikke klarer å fastholde informasjon, er veldig ambivalent, så kan det tale for at pasienten mangler samtykkekompetanse. Et annet spørsmål det er dette her med hvor sikre skal vi være, og da sier den norske lovgivningen at det skal være åpenbart. Andre har argumentert mot at, eller i retning av at det må avhenge litt av konsekvensen av beslutningen. Slik at i situasjoner for eksempel hvor det kan få veldig alvorlige konsekvenser, så får vi heller gjøre feil på den paternalistiske siden. Og så får kanskje pasienten en mulighet senere til å, ja, til at det skal skje på en annen måte. Hvis pasienten blir bedre, vi kan snakke ordentlig om det. Men det er, altså den norske lovgivningen sier i hvert fall at er det tvil, så skal det komme selvbestemmelsen til gode med de konsekvensene det får. Men jeg tenker at nå er det viktig å dokumentere da, hvilke konsekvenser får det. Jeg tenker at det er ikke nødvendigvis at den åpenbart skal forbli for alltid. Det er ikke alle land som har det sånn. Ja, dette her tror jeg dere har vært innom. Jeg synes jeg så en slide som altså noen sånne typiske misforståelser. Dette her med ja, at man må være enig med legen eller behandler. At det er diagnoseavhengig. At det er permanent. Eller for alt. Sånn er det ikke. Men der er det mye misforståelser ute og går. Jeg vet for eksempel noen sykehjem som etter at denne kapittel 4a kom, fikk et slags pålegg fra fylkeslegen om at alle pasientene skulle være vurdert for samtykkekompetanse. Og hvis ikke det var gjort, så var det et avvik. Og hva gjorde de da? Jo, da prøvde de da å krysse foran på journalen, ikke sant? Og det er visst i Gerica, som er et sånt journalsystem som mange bruker, så er det et sånt kryss, visst nok, har jeg hørt. Og det blir jo helt feil. Sånn er det ikke tenkt. Altså det er i forhold til en konkret beslutning, og det mest vanlige nå vil jo, altså si, det første dere blir konfrontert med er jo for innleggelse. Og så er det da tiltak innenfor den innleggelsen. Noen eksempler på spørsmål som finnes i disse verktøyene. Og det er det disse verktøyene først og fremst består i. De består i hjelpespørsmål. Og jeg skal vise dere, eller referere til et sånt verktøy som vi har oversatt til norsk. Men jeg tenker at det er jo ikke sånn at dere må stille det, eller må ikke stilles på denne måten. Jeg vil heller si det bør tilpasses den konkrete situasjonen, men her får dere eksempler på hvordan det kan snakkes om. Når det gjelder forståelse, så kan det etter da gitt informasjon spørres ganske åpent om hva pasienten tenker om sin
situasjon. Et spørsmål som berører både dette og noen av de andre aspektene, det er det siste spørsmålet her, som jeg tenker det er et spørsmål som nesten alltid er relevant. Det er altså, hva tror du vil skje hvis vi ikke gjør noen ting? Eller ikke det som ja, den foreslåtte behandlingen. I det første her, så er det den forståelsen, så er det mer generelt, men i den neste så er det mer fokus på deg og din tilstand. Så for eksempel da, altså, kan du si litt om hva du tenker om om ditt problem, eller hvorfor du er her på sykehuset. Og det er noen pasienter som har veldig god forståelse av hva skal vi si, behandlers tenkning og den informasjonen som blir gitt om alvorlig sinnslidelse og hva behandlerne mener virker og sånn, men tenker da at det gjelder jo ikke meg, for jeg er frisk. Og så er det dette med å resonere om ulike alternativ. Og for å få til en sånn samtale, så må både behandler og pasienten ha informasjon og tenke gjennom alternativ. Og jeg synes bare det er et lite fremskritt, for jeg vet at i noen situasjoner så kan det virke som om det ikke finnes noen alternativ. Og bare dette her med å veie, altså, ja, det finnes kanskje ulike terapeutiske tilnærminger. Det finnes et alternativ er å ikke gjøre noen ting, men som regel så finnes det mange, ja, mange steder imellom tvangstiltaket og det å gjøre ingenting. Og det å få opp de og konsekvensen av de, tenker jeg det er en styrke for de beslutningene som tas. Ja, til slutt så er det dette med å uttrykke et valg, og det er viktig å spørre eksplisitt pasienten om hva det er. Så sånn, veldig sånn kort oppsummert så går disse verktøyene ut på først gi informasjon om hva behandler tenker om pasientens problem, hva som kan hjelpe, og konsekvensen av ulike tiltak, og så spørre pasienten om hva han eller hun tenker om det samme. Og jeg tenker at det er kanskje et ideal for ja, nesten all klinisk kommunikasjon, men jeg vet at det ofte ikke gjøres. Man har ikke tid, man er ikke vant til å jobbe på den måten. Ja. Og så er det en god del verktøy for å vurdere samtykkekompetanse. Det finnes en del systematiske oversikter. Her er noen referanser. De kan vi legge ut på en liste eller et eller annet sånt, hvis det er behov for det. Men det finnes altså flere titalls verktøy som er utviklet eller testet spesielt for å kunne bruke i møte med pasienter med psykiske lidelser når de skal ta stilling om de ønsker innleggelse, medisiner eller andre form for helsehjelp. Og et eksempel er elektrosjokkbehandling. Men mange av disse testene er utviklet for å kunne brukes generelt, uavhengig om det er psykiske lidelser eller somatiske lidelser. Men det betyr at spørsmålene kan være veldig generelle, eller de må tilpasses den konkrete situasjonen. Innholdet i dem varierer litt, men de fleste inkluderer alle de dimensjonene, de fire som vi nevnte i stad, og alle har noe om forståelse. Mange av verktøyene er laget for å bruke i konkrete beslutningssituasjoner med pasienten, og forutsetter, som jeg sa, at pasienten får informasjon om diagnose, prognose og alternativer, og så da hva pasienten tenker om det samme, og hva pasienten ønsker eller ikke ønsker. Og ikke minst dette med begrunnelser. Og det er kanskje noe av det aller viktigste funksjonen, tenker jeg, til dette samtykkekompetanseverktøyet, eller tenkningen omkring det, det er å etterspørre begrunnelser, og ikke bare hva pasienten mener. Og man må også gjøre rede for sine egne begrunnelser, selvfølgelig som behandler, og journalføre det. Noen av verktøyene er litt annerledes. De presenterer vignetter, eller andre former for triggerinformasjon,
Ulempen med det jo da at de ikke tilpasset den konkrete informasjonen. Så jeg tenker at det lovgiver har tenkt her at dere ikke skal bruke den type verktøy i klinisk virksomhet. Ja. Alle verktøyene gjør bruk av sånn type strukturert eller semistrukturert intervju, og det litt ulikt hvor mye opplæring som kreves, fra, ja, sånn at man kan se gjennom det på forhånd selv, eller mer omfattende opplæring og kursopplegg. Men selv de enkleste verktøyene, og det jeg skal vise dere nå, krever litt forberedelse. Det er ikke sånn man tar med seg inn i møte med pasienten, og så finner ut av det der og da. Det krever forberedelse, og jeg vil si helst at man har øvd seg noen ganger. Rollespill, eller ja. Ja, det finnes noen som har laget opplæringsvideoer, for eksempel MacCat, som jeg skal si litt om. Det er det mest brukte verktøyet i forskning, men det er litt mer omfattende å bruke. Tar kanskje opp mot en halvtime eller litt mer å bruke, mens de enkleste er ned mot 5-10 minutter. Det som er litt interessant er at hvis man bruker disse verktøyene og har fått opplæring, så er det i hvert fall ganske stor grad av samsvar mellom de vurderingene som ulike behandlere gjør. Det betyr jo ikke nødvendigvis at de er riktige, men altså det er i hvert fall ikke helt tilfeldig, vilkårlig. Og da er samsvaret-graden er like høy som veldig mange andre vurderinger som gjøres i klinikken, basert på mer objektive tester eller prøver. Det finnes ikke noe gullstandard. Det nærmeste vi kommer er nok MacCat, fordi det er brukt så mye forskning. Men det er altså ikke noen gullstandard, ikke fasitsvar, og det forutsetter skjønn. Hvis man bruker skjønn og ikke bruker disse verktøyene, så er tendensen for en sånn generell pasientpopulasjon at flere blir vurdert til å ha beslutningskompetanse. Og det er da typisk de pasientene som samarbeider eller samtykker, de vil da ofte bli vurdert til å være samtykkekompetente. Det har vært en kritikk av disse verktøyene at det er for mye fokus på kognitive evner og for lite fokus på emosjoner, og det kan godt være. Altså det er informasjon, det er resoneringsevne og så videre. De som har laget noen av disse verktøyene sier at ja, men det kan du ta inn i noen av disse dimensjonene, og spesielt dette er anerkjennelsesdimensjonen, som har noe med hvordan, hva betyr dette for deg? Jeg tror ikke, uansett hva man bruker av verktøy eller ikke, så blir ikke dette altså fullstendig objektivt. Det er veldig lite som er det i helsetjenesten, kanskje ingenting. Og noen mener at dette her kan bli en slags ny type paternalisme, bare litt mer avansert, litt vanskeligere å gjennomskue. Og det er klart det er mye som er overlatt her til behandlerne, og jeg tror det har vært innom det at noen vil kanskje, hvis pasienten likevel er samtykkekompetent, så utvider vi farekriteriet i stedet for der er ikke dette her noe krav. Altså, man har mye sånne gråsonemuligheter i dette landskapet, så ja, endringer i lovverket er viktig, men det er minst like viktig å jobbe med kultur, med alternativer, altså mange andre. Dette løser ikke alle problemer, men forhåpentligvis så blir det litt større fokus på hva pasienten selv mener og begrunnelsene for det, tenker jeg gjennom dette. Og jeg tenker det henger godt sammen med en del av de andre endringene som gjøres i lovgivningen. For eksempel dette her å ha en samtale med pasienten etter bruk av tvang, for å kunne planlegge fremover, og dette her med bruk av kriseplaner og forhåndsønsker og så videre. Og jeg tror heller ikke det er verdifri vurderinger. Vi kommer ikke unna at behandlers syn på hva som er hjelpsomt og så videre, og tidligere erfaringer, men også fortolkning av kunnskapsgrunnlaget vil påvirke disse vurderingene. Men forhåpentligvis kan det føre til litt bedre kommunikasjon. Der hvor sånn ut fra litteraturen som finnes, disse samtykkekompetansevurderingene
har haft störst utmaning, det är vi i förhåll till suicidalitet och allvarliga spisförstyrrelser. Nu är det löst på ett land vis i den norska lovgivningen, vill säga si att vid allvarlig fara för sig själv så är inte samtycke kompetens ett krav. Men jag tänker sån professionsetik så är detta relevant. Skal vi la samtykkekompetente selvskadende suicidale patienter få bestemme selv? Og hvor, altså hvor mye tvang kan vi egentlig legitimere? Jeg tror ikke vi kommer unna disse vanskelige vurderingene. At det, er det i noen situasjoner hvor dette vi kaller altså sterk paternalisme eller tvang overfor pasienter som har samtykkekompetanse, er det legitimt? Den norske lovgivningen har gitt tjenestene fortsatt mulighet til det, men jeg synes det der det er uansett utfordrende. Det som er jo at en del av de med alvorlige spiseforstyrrelser fort kan bli vurdert til å ha samtykkekompetanse med disse verktøyene, selv om man vurderer faren som akutt for at de kan komme til å dø, hvis de får gjøre som de vil. Og så er det dette med fare for andre. Jeg tror også dere har vært litt innom, ikke sant? At der, altså, det er på en måte grensen for hele selvbestemmelsestenkningen, og alle disse tenkerne som har argumentert for større selvbestemmelsen har trukket en grense ved hvert individs frihet her. Det er når du begynner å gå utover andre. Da, ikke sant? Da blir det min frihet versus andres frihet. I det som er litt interessant, sånn fra mitt ståsted, som jobber med hele helsetjenesten, det er at fare for andre, det er ikke et relevant hensyn i kapittel 4a i somatikken. Og det får noen sånne paralleller. Altså, det er god grunn for å ha det så ryddig, og det er veldig sånn, da kan behandlerne si at vi yter tvang bare for pasientens beste, ikke sant? Det er ikke for hensynet til andre og samfunnsvernet. Men det skaper noen problemer og spenninger der også. Og sånn et eksempel, det var da i en avdeling hvor det var en kognitivt svekket, men fysisk sterk og aggressiv pasient som terroriserte hele resten av avdelingen og de ansatte. Og blant de andre pasientene så var det da vergeløse, immobile, engstelige pasienter i rullestol. Og måten man måtte løse det på, det var da å låse inne alle de andre. Ja, det er sånne ekstreme eksempler, så, ja. Men dere, er da, dere slipper å forholde dere så mye til dette. Litt om disse verktøyene og hva man har funnet ut når man har brukt dem. ACE, Aid for Capacity Evaluation. Det har vi oversatt. Jeg er en jurist og lege, eller advokat og lege, som heter Jørgen Dahlberg. Det er fritt tilgjengelig på den nettsiden her. Men det er ikke validert i psykisk helsetjenester. Men det er prøvd ut og tilpasset, også i Norge faktisk, på ett helseforetak, med gode erfaringer. Men det må tilpasses litt. Spørsmålene er ikke sånn åpenbart. Det er ikke alle, men altså, tankegangen lar seg absolutt anvende. Det kan jo hende at den burde lagt ut de spørsmålene som ble utviklet på det ene helseforetaket, så alle har noe sånn enkelt å gå ut fra. Det er, ja. Ja. Et annet sånt verktøy, det er som jeg nevnte, MCAT. Det har vi oversatt til bruk i forskning, men jeg har foreløpig ikke fått tillatelse til å bruke det til hva som helst. Det andre er jo det. Altså det er bare bruk så mye som dere vil. Men jeg tenker at det kanskje burde, jeg vet ikke, norske helsemyndigheter eller vi tatt kontakt med forfatterne, de som har utviklet dette skjemaet, sånn at vi også får lov til å oversette det til norsk. For jeg tenker vi trenger minst to verktøy. Og fordelen med det verktøyet her, det er utviklet av to psykiatere, Applebaum og Grisso. Ikke minst for bruk i psykiatrien. Og det er også det som er mest brukt i forskning. Og det, ja. Så at jeg tenker at det er noen sånne åpenbare fordeler med å prøve å få tillatelse til å bruke det også i Norge. Men da tror jeg de vil si, ja, men da må dere også validere det i den norske konteksten. Så samvittighetsfulle er de, at vi må se om det faktisk lar seg bruke. Så det er en sånn fagutviklingsjobb som sannsynligvis. Det er mer det enn penger for copyright.
Hvis vi ser litt på forskning om pasienter innen psykisk helse sin samtykkekompetanse, så kommer noe av de samme tingene tilbake. Det er ikke diagnosebestemt. Det må vurderes konkret og individuelt, og det er ikke helt synonym med innsikt eller kognitiv svikt, men det er stor korrelasjon. Det er brukt ulike instrumenter, MCAT er mest brukt. Det som er viktig å huske er at det er veldig ulike settinger, ulike lovverk. Så det er ikke nødvendigvis at resultatene er overførbare til den norske konteksten. Det gjelder jo det samme for tvangsforskning også. Det finnes flere systematiske oversikter. Noen er ganske ferske, og det kan vi også kanskje prøve å sette opp på en liste, sånn at det er lett tilgjengelig for alle. Men her er da i hvert fall de største de siste årene. Det er flere som sammenligner somatikk og psykiatri. Og det som kanskje er litt interessant er at man finner mye av det samme. Altså pasienter som blir innlagt i spesialisthelsetjenesten eller sykehus, de er ofte alvorlig syke, og det er en god del som mangler samtykkekompetanse. Ikke majoriteten, men en stor minoritet, både i somatikk og psykisk helsevern. Uavhengig egentlig om det er frivillig eller tvang. Men det er vi skal komme til det, det er flere blant de som er tvangsinnlagt. Så majoriteten av innlagte psykiatriske pasienter blir da vurdert å være samtykkekompetente, hvis du tar en generell populasjon, men det er opp mot eller rundt 30% som mangler samtykkekompetanse, hvis man vurderer det på alle. Og det er da ikke noe særlig sjeldnere i medisinske avdelinger. Men kanskje litt, men ikke mye. Og det er oftest på de som er eldre, og det er typisk da fordi kognitiv svikt er mer hyppig. Det gjelder både i psykisk helsevern og somatikk. Og hvis vi skal snakke om risikofaktorer, det er ikke sånn en til en, men det er noen ting som korrelerer mer, så er det psykose, alvorlige symptomer, tvangsinnleggelse, og også dette med motstand mot behandling. Men det er jo ikke sånn at alle mangler. Hvis vi ser på de som er innlagt på tvang fra studier som er gjort i andre land med andre regler, så er det 15-20% av disse pasientene som er i stand til å ta gode beslutninger om gitte former for helsehjelp selv. Men det er vanskelig å overføre på grunn av ulikt lovverk. Men en sånn fersk studie som kanskje kan gi oss en indikasjon fra Italia, hvor de har krav om akutt behandlingsbehov, ikke alvorlig sinnslidelse som i Norge, så var det da med pasientene som hadde da bipolar lidelse, så hadde de hadde oftere samtykkekompetanse enn pasienter som var schizofrene. Og da var det altså 9% av de med schizofreni som var samtykkekompetente, mens 32% av de som hadde en bipolar lidelse som var så alvorlig at det var et akutt behandlingsbehov. Jeg har ikke sett studier som går kun på pasienter som er på TUD eller noe som ligner på TUD. Og det er jo kanskje den mest relevante gruppen for denne lovbestemmelsen. Så det kan godt hende at andelen samtykkekompetente pasienter er betydelig høyere i den gruppen. Og det synes jeg er sånn veldig interessant å prøve å få tak i hva man finner ut der. Er det stor forskjell på den gruppen pasienter og de pasientene som er innlagt på sykehus? Når det gjelder frivillig innlagte pasienter, så er det også der en del som mangler samtykkekompetanse. Store variasjoner, det avhenger veldig mye av hvordan tjenesten er oppbygd. Men opp til 50% av frivillig innlagte pasienter kan ha i hvert fall redusert samtykkekompetanse. Det er jo ikke sikkert at de vil åpenbart mangle det etter den norske lovgivningen, men altså ha en, ja, og det sier også noe om at jeg tenker det er en gråzone her, hvor dette med som kalles sånn supported decision making er kjempeviktig. Det betyr ikke at man skal tvinge, men det betyr at de trenger mer hjelp.
for å ta meningsfulle beslutninger for seg selv. Men bare for å si det, at tilsvarende tall da, er det fra somatikken, og en kanskje sånn aller viktigste gruppe her, det er eldre pasienter med kognitiv svikt uten en alvorlig sinnslidelse. Hvis vi ser på diagnosergrupper, eller pasienter med spesielle diagnoser, schizofreni og psykoser, så var det en studie som viste at 48% av innlagte pasienter var samtykkekompetente, store variasjoner, avhengig av ja, kontekst og ja, mange ting. Men det er altså 26-67% var i hvert fall en systematisk oversikt som oppga. Og de har størst problemer med dette her å anerkjenne at det har noe med meg å gjøre, og forståelsen. Resoneringsevnen er ofte bedre, og dette med å uttrykke et valg er ikke så vanskelig. Og det er jo litt sånn, tenker jeg, interessant å se, altså å være litt sånn oppmerksom på hvor er det de største utfordringene sannsynligvis vil være. Og så har du at hvis de hadde mye positive symptomer, så hadde de mest problemer med anerkjennelse og vurdering i en studie, mens hvis det var negative symptomer, så var det mest problemer med forståelsesevnen. Og det er sånn, ja, det er sånne ting man kan tenke seg ikke er sånn helt ulogisk. Med depresjon, det er store variasjoner avhengig av alvorlighet, og om samtykkekompetanse vurderes systematisk eller ikke. Men også der så er det en betydelig gruppe som kan mangle samtykkekompetanse, men da færre enn de med mer alvorlige lidelser. Så 20-30% får viktige behandlingsbeslutninger, sånn, ja, hvis en skal prøve å gjøre opp noe tall. Og der er det ofte dette her med anerkjennelse som er mest redusert, altså at det har noe med meg å gjøre. Til slutt, litt om situasjonen i Norge. Nå kommer dette sikkert å endre seg brått og raskt, for nå må man forholde seg mye mer til dette som et kriterium, og mitt inntrykk er at er det noe psykiske helsetjenester er flink til, så er det å ta opp i seg og gjøre eksplisitte vurderinger av det som er kriterier for bruk av tvang. Det får man til, tror jeg. Men til nå, altså det er viktig å være klar over, det er at vurderinger av samtykkekompetanse er lite innarbeidet. Så her, jeg tenker det er noe som skal endres, og det, man kan kanskje få det til på papiret nesten fra dag 1, men det å liksom bli gode til dette her, det tror jeg vil ta lang tid. Og jeg tror det vil ta lengre tid å få inn hele tenkningen rundt dette, også for de pasientene som er frivillig innlagt. Og i hvert fall i 2011, da prøvde vi å gjøre en sånn liten, enkel spørreskjemaundersøkelse. Brukes dette, disse verktøyene og så videre? Da var det veldig liten grad tatt i bruk i forbindelse med Paulsrud-rapporten. Litt oftere i alderspsykiatri og ved psykiatrisk tilsyn i somatikken. Men det er lite eller ingen forskning knyttet til dette i Norge. Så som jeg sa innledningsvis, så tenker jeg, ja, jeg tror helsepersonell trenger kompetanse på dette, og jeg tror vi trenger forskning. Og pasientene kan godt si fra hvis de mener de ikke blir riktig vurdert i starten, hvertfall. Ja, det var det jeg hadde. Mm. Tusen takk, Reidar, og det skal du få blomster for, som kom hit på kort varsel egentlig, og delte dette med oss, som vi nå forstår er en hobby. Så ekstra hyggelig at du ville komme. Men ikke gå helt enda, dere, fordi litt praktisk informasjon helt til slutt. De som må gå, de må jo gå. Jeg mente ikke sånn, altså. Men ja, målet vårt i dag, det har jo vært å gi dere informasjon om disse lovendringene og dele med dere også den informasjonen og det materielle som er utarbeidet i forhold til dette. Nå er det jo juni, og dette trer i kraft i september, så nå er det jo på bakgrunn av den informasjonen dere har fått og det materielle som finnes, mulighet nå til å ha en god prosess hjemme i helseforetakene på dette her. Ikke sant? Og i utgangspunktet så var det jo litt sånn motstand, vet vi, mot det, men nå er det den tid egentlig over. Altså, om dette skal, eller det burde ikke, og så videre, det er vedtatt. Det er lovvedtatt, sånn at da
da mer spørsmålet nå å bruke tid på fremover. Hvordan skal vi gjøre dette? Hva innebærer det, og hvordan skal vi gjøre det? Så det det som, du må gjerne få lov å gå hvis du vil. Det det som blir det viktige. Litt sånn praktisk, disse presentasjonene som har gått her i dag, med unntak kanskje av Reidar sin, hvis han ikke gir oss lov. Det bare å legge ut, så da alle presentasjonene som gått her i dag, de dels allerede ligger på helsedirektoratets hjemmesider. Og da kommer de til å ligge, hvis du klikker deg på helsedirektoratet.no, altså hjemmesiden til helsedirektoratet, så får du en forside. Jeg kan ikke vise dere det her dessverre, fordi at vi på streaming, og da får vi ikke opp internett. Der står det en boks med lovfortolkninger. Klikker du deg inn på den, så kommer det opp en meny av ulike helselover, og da klikker du deg inn på psykisk helsevernloven. Og der ligger lovrundskrivet, og der ligger disse presentasjonene, informasjonsbrev, og der vil vi også legge en link til høringsnotatet på de EPJ-standardene. Og når det gjelder de EPJ-standardene, spørsmålet om når de ferdige, så vil de bli ferdige sånn i senhøstes. De på høring nå, og høringsfristen har satt ut september eller lignende, og de vil i hvert fall bli ferdige så fort vi får ferdig høringsrunden. Og da vil de også være tilgjengelige, men man kan jo absolutt se hen til de spørsmålene og de malene som ligger i høringsnotatet og kunne benytte det allerede nå. Og så var det et spørsmål om at lovrundskrivet har en sånn utskriftsfunksjon. Lovrundskrivet er jo digitalt, som Hanne viste, og så er det en utskriftsfunksjon, og så sa hun at det var noen sånn tekniske trøbbel ved det. Og så spurte noen når kan bør ta en utskrift, hvis da, ikke sant, helseforetaket bestemmer at nå bør vi ta en utskrift til våre faglige ansvarlige for vedtak. Da er det bare å gjøre det nå. Man kan ta utskrift av det som ligger der. De tekniske problemene der vil ikke bli rettet opp på en god stund. Sånn at det det bare å gjøre nå. Jeg ser at det en del hender i været, så mulig at om det noe som står igjen nå, etter at jeg ferdig å si alt dette praktiske, men der det en som står igjen. Hva det du lurer på? Jeg har ikke, ja, vi har kanskje en mikrofon. Vi kommer med mikrofon. Diagnose til en funksjonsargument. Jeg synes jeg ser et kjempestort problem i dette her, og det at samtykkekompetanse skal vurderes akutt. Og det skal være helt åpenbart at det skal være sånn som det er. Det betyr, det får for meg en stor konsekvens, og det at paragraf 3-2 innleggelser nå, jeg kan ikke si at de lenger mulig på noen måte altså. Paragraf 3-2, altså observasjonsparagraf diagnosen, innleggelsen, den sier jo at jeg kan være i tvil om pasienten psykotisk, men nå, fra nå så skal jeg ikke være i det minste i tvil om at den ikke har samtykkekompetanse. Og den kombinasjonen har jeg ikke fantasi til å se for meg jeg noen gang kommer til å komme bort til. Altså. Og hvis jeg i tvil om begge to, så må pasienten reise, og hvis jeg sikker på begge to, så skriver de 3-3. Sånn at 3-2-paragrafen tror jeg nå borte vekk, og det tenker jeg dere burde liksom ta litt si litt tydelig, rett og slett. Jeg ser ingen mulighet for at den skal brukes. Om det ønskelig, det en annen sak, men jeg synes det en mangel at det ikke kommenteres. Og så synes jeg, en punkt 2, at det uryddig av dere å ikke kunne ha ett løp når det gjelder å vurdere og på å si overklage samtykkekompetanse. Dere sier litt lettvint at ja, du kan ikke klage på den utelukkende den og ikke i en sammenheng, men for pasienten så vil det vel ofte være sånn at de klager på innleggelse til kontrollkommisjonen, og så klager de på medisinering til fylkesmannen. Og hvis du får ikke medhold den første og medhold den andre, så sitter pasienten med gode argumenter, og vi i tvil, og juristene gleder seg, og det uryddig, rett og slett. Jeg synes dere skal rydde opp i de to tingene. Takk. Ja, da tok vi mot det, og så var det en som hadde hånden oppe der, og så det en til der, men nå det faktisk ikke sånn at dette var et drøftingsmøte som vi ble enige om. Ikke sant? Fordi vi forstår jo at det kan være en del spørsmål som vi ikke får tatt nå. Men nå har vi jo et par minutter til slutt, og da kan vi også høre hva du har å si, og så hører vi på deg, og så setter vi strek der. Ja, det gjelder dette med jeg synes det kan bli litt rotete, og det har vært en forvirring også hos vår kontrollkommisjon, fordi dette med samtykkekompetanse er jo et vilkår når man skal opprette tvang eller for å utføre tvang. Men vi har jo også da fått høre at hvis en pasient ikke er vurdert som
Hvis vurderes som ikke samtykkekompetent, så kan vi ikke oppheve tvangen. Men det er jo ikke et krav om tvang, selv om pasienten ikke er samtykkekompetent. Vi får et sånt lite hull der, hvor alle som er ikke samtykkekompetente, men ikke gjør motstand, skal ha... Ja, ja og det er det flere av dere som har påpekt. For så langt så har det nok vært sånn at så lenge pasienten sier ja, så lar vi de være frivillig innlagt, selv om de mangler samtykkekompetanse. Men nå når vi får opp bevisstheten om dette, så har du helt rett. Dere får et problem. Det kan være noen som er frivillig innlagt som ikke kan være det, fordi de mangler samtykkekompetanse. Da må de enten være... sånn, ja. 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 Men folk som... Og som vi sa også, så, nei. Men da, det vil jo være en komponent også hvis pasienten har erfaring så vil, og takker ja, så vil det kunne tilsi at vedkommende er samtykkekompetent. Nei, og Paulsrud tenkte nøye gjennom dette, og hun laget jo en egen regelkategori for de som ikke motsatte seg, men den er ikke fulgt opp om enn så lenge. Kan jeg få kommentere på det? Fordi er det den 4-3-5. Ledd dere strever med nå? Sånn at dette at pasienter som mangler samtykkekompetanse og er alvorlig sinnsliden, er det den? Fordi altså, det er en misforståelse hvis dere sier at pasienter uten samtykkekompetanse ikke kan være frivillig innlagt. For det kan de. Men dere får litt problemer hvis dere leser veldig nøye pasientrettighetsloven 4-3-5. Ledd for de som er alvorlig sinnslidende. Men alle de andre kan dere bruke paragraf 4-6 i pasientrettighetsloven som gir dere beslutningsansvaret når pasienten samarbeider om... Ja, og hvis, og der får du et problem, og det har jeg sagt i 10 år, men det er ingen som har hørt meg. Siste kort kommentar, for det er jo fortsatt veldig, veldig mye uklarheter, og jeg synes det har vært preget her i ganske stor grad av mye juridiske spesifikasjoner, relativt mye, skal vi kalle det, kliniske selvfølgeligheter og en mangel på en litt tyngre faglig diskusjon av mange av disse ulempene som vi nå åpenbart, som vi som sitter og forvalter her, ser. Ja, takk. Ja, var det en som insisterte på siste, eller? Jeg har satt strek, men her insisteres det på en kommentar, og da tar vi den helt til slutt. Ja, det var ikke en kommentar, det er et spørsmål, og det er hvordan, når definerer man at andres liv er i fare, eller andres helse er i fare? Andres helse, og da går det jo både på andres psykiske og fysiske helse, vet vi, fra farevilkåret. Sant? Den farevilkåret vurderer dere jo også i dag. Så da går det jo på gjerne med historikk fra at man har utøvd vold eller trusler i psykotisk tilstand. Ja, men da viser til rundskrivet, jeg tror jeg, utover det. Takk. Men da vil vi i hvert fall takke for i dag, og ut fra de siste kommentarene så ser vi jo her at ikke alt er klinkende klart selvfølgelig, og nå har dere jo da dette rundskrivet som er akkurat nylig lagt ut, og vi får håpe at dere får en del flere svar der. Og hvis ikke så fortsetter jo dette å gå, sånn at vi vil da bidra med klargjøringer så langt vi kan gjøre det etter hvert. Takk for i dag!